Denne programserien heter Jødiske stemmer og er blitt til med støtte fra Fritt Ord. Jeg har lyst til å si tusen takk til dem for å støtte dette prosjektet. Velkommen til deg, Harry Rødner. Takk skal du ha, Henrik. Hyggelig å være her. Hyggelig å ha deg i studio, og du kommer jo med fantastiske sjokolader og greier her inn i studio, så da blir det jo god stemning da. Er det lov å gjøre reklame? Det er fra gjør det. Heimdal sjokoladefabrikk, som befinner seg i en kjeller i sentrum av Arendal. Okay. Så bare da til Arendal, koselig by det, og så besøk. Det er sjokolade i verdensklasse. Kan varmt anbefales. Så det trenger vi også. Vi må ha litt sjokolade her i dag og litt blodsukker, for det er mange temaer vi skal igjennom, og alvorlige temaer og tunge temaer, men også samtidig veldig interessante og spennende temaer. Du har jo skrevet boken som heter Sviket. Sviket av Harry Rødner, og denne skrev du vel i 2022, var det ikke det? Da den kom ut? Det var da den kom ut, ja. Så jeg holdt på med skrivingen under koronaen. Og da kunne man ikke bare reise eller oppsøke biblioteker og sånt nå. Et bibliotek var åpent, det var HL-senterets bibliotek, så der gikk jeg gjennom veldig mye. Men ellers var det nettet. Nett, og der er det utrolig mye å finne hvis man først holder på. Lærte jo mye om hvordan man kommer igjennom og fant sensasjonelt mye, vil jeg si, som en forberedelse, og når det hele var over, man kunne reise i 2021, sånn på vårparten, så reiste vi til Israel, til Yad Vashem i Jerusalem, til Tyskland og Sverige, og besøkte selvfølgelig også Riksarkivet i Norge og andre arkiver her hjemme, og fikk fylt på, men forberedelsene, det var fra nettet. Ja, for boken din heter jo Sviket, og så undertitel Hva regjeringen og kongen i eksil visste om utryddelsen av de norske jødene. Og fortell litt, hva er det som fikk deg til å ville skrive denne boken her? Det var faktisk flere ting. Det ene var at jeg hadde en god del materiale liggende fra før av, fra en diskusjon i Aftenpostens spalter i 2006 om de hvite bussene, og hvorfor de 5 norske jødene ble stående i Buchenwald, bestående i en papelplass, og da var det en svensk bok som hadde kritisert, eller i alle fall ble det oppfattet sånn, de norske fangene i tyske konsentrasjonsleirer, og det såret dem nok, og de tok opp dette, og jeg blandet meg litt inn i den historien, blant annet ved å skrive en kort artikkel der jeg påstod, kort og godt, at grunnen til at de norske jødene ble stående igjen og ikke ble tatt med, var at den norske regjeringen, eksilregjeringen i London, ikke ville ha det med. Og jeg regnet med at det skulle bli litt storm og protester omkring det, men ikke et ord, ikke en lyd. Så samlet en del materiale omkring særlig de hvite bussene da, og dette her. Og så kommer 2020, vi fikk korona, og jeg fikk en alvorlig kreftdiagnose. Og det er ikke noe særlig bra, blant annet for søvnhelsen, og så sier min kone til meg, du trenger noe å ta deg til for å kunne sove, og foreslo at jeg skulle skrive en bok om nettopp dette tema, eksilregjeringen og det svik mot jødene. Og så begynte jeg med det og fikk sove godt. Tips til alle som sliter med noe sykdom, begynn å skrive bok. Ja, og jeg hadde jo faktisk notisblokk liggende ved siden av sengen på nattbordet, og jeg våknet rett som det var av noe som jeg måtte få ned, våknet, skrev ned og sovnet igjen med en gang. Så sånn surret dette her. Men som sagt, jeg kunne jo ikke komme omtrent ikke ut av huset på grunn av koronarestriksjoner og undersøkte alt dette. Så det er nesten en fordel også da, i forhold til å skrive bok, at du er nødt til å bare konsentrere deg om det. Du har ikke gjort noe annet uansett. Ja, det var absolutt fordelaktig, og jeg hadde jo lange samtaler med venner om dette her,
hva de syntes og sånt noe. Så det, blant annet Leif Knudsen, som er en del hos deg da. Ja, han kjenner vi godt, og lytterne også kjenner han godt. Så, og broren min, Jan Benjamin, og flere sånne, ja. Føltes meningsfylt, vil jeg tro, før vi går inn i liksom materien i boka. Det å skrive boka i seg selv må jo ha vært meningsfylt for deg, som vi skal høre etter hvert, hvordan dette er en del av familiehistorien din også. Ja. Føltes det viktig for deg å ta et sånt oppgjør og skrive om dette her? Det gjorde det, ja. Ja, man kan si hva man vil om egosentrisme, men det å kunne skrive om sin egen familie og trekke det inn i verdenshistoriske begivenheter, og de var ikke på noen måte noen verdenshistoriske aktører, men de ble skjebner i holocaust og verdenshistorien og norsk historie og så videre. Det å trekke dette inn var veldig tilfredsstillende da, å se hvor dypt involvert man ble i krigens gang. Nesten alle familiemedlemmene som overlevde, som ikke ble tatt, også som ble tatt, var involvert i motstandsbevegelsen eller i den norske hæren, Skottlandsbrigaden, der var faren min under krigen og sånt, og nesten alle sammen. Og bevegende også å kunne lese om hvordan jeg selv ble født og nærmest følge min egen skjebne fra dag til dag i det jeg leste om, men det er ikke gått så mye inn på akkurat i denne boken her, men det var også litt av en opplevelse å få med seg. Så hvilke karakterer fra familien din er det vi følger i denne boka? Hvem er det du tar, eller hvordan klarte du å avgrense denne boka? For det er en enorm historie, og du kunne liksom skrevet sikkert 20 bind til av boka. Hvordan klarte du å avgrense, og hvilke karakterer er det du velger å følge? Ja, jeg velger først og fremst å følge far og mor. Litt om bakgrunnen deres, deres foreldre og søsken, men først og fremst far og mor, og en av brødrene til far som fikk en veldig spesiell skjebne med 4 år i tyske fengsler og som ble drept under dødsmarsjen like før det hele var over, så jeg prøver å følge opp alt det der, men fars historie, og helt i førersetet her, mor og mors historie og hennes tanker. Mor skrev nemlig dagbøker i tillegg til at mor og far korresponderte. Mor var i Stockholm med meg, alene. Far dro fra oss 18 dager før jeg ble født, til mors store ergrelse, raseri av og til, og det kommer til uttrykk delvis forsiktig i brevskrivingen, men mer i 4 tykke dagbøker, hvor hun skriver ærlig omkring hvordan det var å være enslig mor, jødisk flyktning i Stockholm under krigen, og hvordan det hele nesten gikk over styr mellom henne og far da krigen var over. Så ja, først og fremst mor, deretter far, og så disse andre søsknene og en del andre historiske personligheter. Men altså hovedsaken som jeg føler, det er jo regjeringen. Jeg har gått igjennom samtlige regjeringsprotokoller fra London under annen verdenskrig, kongelige resolusjoner, samtlige, det er en god del å lese, og trukket ut det som var av interesse, og det var en god del underveis. Jeg har gått igjennom alle informasjonspapirene som regjeringen og kongen i London mottok under krigen. De fikk daglige skriv på en 4-8 sider. Jeg har skumlest alt sammen fra 1942 av disse hemmelige informasjonspapirene om hva som skjedde i Norge dagen før. De fikk jo umiddelbart opplysninger. Norsk Tiden, veldig viktige informasjonskilder, for det var den norske
informasjonsavisen utgitt av den norske regjeringen, direkte underlagt Trygve Lie, utenriksminister. Veldig grundig redigert, intet kom inn der som ikke var godtatt på høyeste hold. Kommet 2 ganger i uken og informerte i London og ble etter hvert spredt rundt omkring, og der ser man holdningen til den norske regjeringen, hva de ønsket å informere resten av verden om. Og alt det der tenkte jeg vi skal gå inn på. Jeg tenkte bare først, før vi dykker ned i materien i boka, det du skriver om, la oss liksom presentere deg litt for lytterne. Hvem er du, og hva slags liv har du levd, og hva har du gjort, og hva har du jobbet med? Du har vært sivilingeniør, var det sånn? Det er det du har jobbet med. Ja. Hva har du gjort i livet? Ja, først og fremst så ble jeg jo født midt under krigen, da, i april 1943, som norsk flyktning i Stockholm. Og vokste lykkelig opp der, vil jeg påstå. Og kan jeg nå påstå med bakgrunn i mors dagbøker. Har du bevis for det? Ja, det var lykkelig. Bevis for at jeg var en glad gutt. Og så kom jeg tilbake igjen i desember 1945. Og det husker jeg. Mine aller første minner er faktisk fra Stockholm sommeren 45, på en barneleir som jeg var. Jeg husker sånn bruddstykker fra denne barneleiren. Og så husker jeg fra jeg kom tilbake til Norge og snakket svensk, og det var ikke noe populært i guttegjengen, så jeg lærte meg fort å snakke norsk med enkelte sånne, kanskje stockholmsk æren. I Stockholm så taler man ære så her, og det høres jo nærmest engelsk ut, og da ble det ledd av meg, så det prøvde jeg å bli kvitt, og jeg tror ikke jeg ble kvitt det før jeg ble 20 år gammel på en skikkelig måte. Jeg måtte alltid konsentrere meg om det, og vokste opp i Tom Murstads barnehage oppe på Holmenkollen og Frognerseteren. Vi flyttet fra sted til sted. Kunne hadde en egen postkast om bare Tom Murstads barnehage den gangen. Og så var vi jo gjenger, bodde i Søkdalsveien nummer 5, helt nederst. Først var det ikke det i Oslo, men i Vesteraker. Og i Vesteraker så var det en kino som het Colosseum, mens det rett over gata var det en kino i Oslo som het Kino Palais. Det eksisterer da ikke lenger, og så ble det da en sammenslutning. Min beste venn, han bodde i faktisk samme hus som meg, men vi bodde i 2 forskjellige kommuner. Han bodde i Oslo, jeg i Vesteraker. Oi, så grensa gikk rett gjennom huset? Ja, ved noe som heter Larsens restaurant eksisterer fremdeles. Ja. Der gikk grensen, og som sagt mellom disse 2 kinoene og sånt noe. Så det var spesielt, og vi hadde fantastisk oppvekst, gikk på, het ikke barneskole, men folkeskole sammen den gangen, og husker læreren og hvor fantastiske de var og sånt noe, men så ble vi skilt, for jeg var ikke nok kommet til Oslo, men skolekretsene var fremdeles skilt på Vesteraker og Oslo, så jeg begynte da på Ris realskole, mens min venn begynte på Hegdehaugen. Truls Hansen heter han, og han og jeg, vi var da ikke så mye sammen lenger, så søkte jeg om å få komme over til Hegdehaugen, med den begrunnelse at min beste venn var der. Og det fikk jeg, så begynte jeg på Hegdehaugen. Og fantastisk skole det også, og artium og militærtjeneste, og så begynte jeg å studere i Schweiz. Jeg ville bli arkitekt, men hvorfor akkurat Schweiz? Hvordan? USA var alt for dyrt den gangen. I Sverige fikk jeg beskjed om at jeg kunne begynne på Kungliga Tekniska Högskolan siden jeg var født i Sverige. Men da måtte jeg anta svensk statsborgerskap, hvilket jeg kunne siden jeg var født i Sverige, inntil jeg fylte 21 år. Men det kom overhodet ikke på tale.
å bli svensk statsborger, og så var det jo muligheten med Sveits, hvor det den gangen var veldig mange norske studenter. Så det var en nok så naturlig ting. Og begynte i Zürich, der var vi over 300 norske studenter samtidig. Så vi fylte jo byen med bråk og faenskap og sånt noe, og det var jo en fantastisk tid med norske studentorganisasjoner og rokklubb og litt av hvert sånt noe, pluss at jeg var medlem i jødiske organisasjoner, som medførte at jeg ble flytende i sveitsertysk, i motsetning til de aller fleste eller alle mine andre kamerater, da, som kunne stavre seg frem eller mindre både på høytysk og sveitsertysk, og det var en kjempefordel. Men da du vokste opp på en måte i barndommen og ungdommen sånn, vokste du opp på en måte med jødiske tradisjoner og kultur og shabbat og alt dette, eller? Ja. Du gjorde det? Ja da, vi gjorde det. Vi var jo liberale, vi holdt ikke kosher hjemme eller noe sånt noe. Svin var forbudt, men alt annet var tillatt, og vi bodde i gåavstand fra synagogen, og hver fredag kveld så gikk far og jeg til synagogen. Broren min Jan, han var 5 år yngre, så han var stort sett ikke med der, og den gangen så var gudstjenesten, det var fredag kveld og ikke lørdag, fordi man jobbet på lørdag, man gikk på skole på lørdag. Så det var fredag kveld som var som hovedgudstjenesten, og det hadde den fordelen at det er mye kortere og greit, og vi hadde jo shabbat-middager hjemme som samlet familien, og til alle høytider og sånt, og var det invitasjoner frem og tilbake. Men i min aldersklasse så tror jeg vi bare var 3 eller 4 jøder, som var født i ca. 1943 i Oslo. Og det er jo ingenting hvis du skal ha en jevnaldrende vennegjeng. I dag er det helt annerledes. Men under krigen så var det ikke mange norske jøder som ble født. Og særlig ikke midt under krigen, da det sto på som verst. Det kan jeg tenke meg. Så det var jo et savn da, men senere så ble jeg automatisk leder i jødiske ungdomsorganisasjoner og sånt, for det var jo nesten ingen andre å velge på. Det var vi få som var, ja. Men kan du beskrive hvordan shabbat var hjemme hos dere en fredag kveld? Hvordan så det ut? Hva gjorde dere? Hva husker du av det? Ja, det var alltid alltid gjester. Og 2 eller 4, og vi hadde det jo da veldig så hyggelig, noen som vi kanskje spontant tok med hjem fra synagogen. Mor dekket nydelig og sånt noe. En bitte liten episode for å beskrive dette her da. Broren min var blitt litt større, så kom litt opp i alderen her når dette skjedde, og broren min og jeg fikk ikke i oppgave å dekke bordet til shabbat, så vi skulle ha, det hendte det at vi simpelthen hadde ost og te og sånt noe, en lett shabbat særlig om sommeren når det kunne være veldig sent, og så dekket vi bordet, og så sa vi til hverandre at nå skulle vi spille mor et puss. Den gangen så var det nylig kommet fløte på kartonger. Det hadde man ikke da jeg var liten, men det var nettopp kommet. Så nå skal vi sette fløtekartongen på bordet, og så ser vi hva som skjer. Og vi gjorde det, og så kommer mor inn og ser et nydelig dekket bord med fløtekartong, og hun sprakk og ble rasende på oss. Og vi bare lo av henne, og så skjønte hun da at dette var spøk. Men sånn var det, alt skulle være perfekt på shabbesbordet. Andre gangen var det jo med skikkelig saker, og far var aktiv i menigheten, han var sekretær i menigheten en lang stund, og da inviterte han med folk som kom og besøkte menigheten fra utlandet. Jeg husker blant annet en som søkte om å bli rabbiner i Oslo, som var med hjem til oss og fortalte
om hvordan det var å være rabbiner i Heidelberg i Tyskland, hvor han hadde vært, og at han syntes at det var veldig fint i Norge, og skulle gjerne vært der, men det var en ting som manglet i Heidelberg. Så ble han også ansatt ved universitetet, et verdensberømt universitet i Heidelberg, for å undervise i jødedom. Og han hadde søkt Norske Universitetet i Oslo, om å få en stilling der for å undervise om jødedom. Og han hadde fått beskjed om at nei, det kom ikke på tale at en jøde skulle undervise i jødedom i Universitetet i Oslo. Hvorfor det? Nei, det skulle man ha en som hadde skikkelig greie på jødedom, nemlig en teolog, norsk teolog. Så, det liksom en sånn type inhabil argument, på en måte, at det er en jøde? Ja da. Er det det? Ja. Wow. Og det var liksom øyenåpner, en av mange som kom på disse shabbat-middagene, og så var far advokat, og hadde mange saker. Og på fredagskveldene så var det alltid en sak som han fortalte om, og det var superinteressant med alle tankegangene i henhold til loven, og hva vil dommeren tenke, og hvordan skal man argumentere, og så videre. Og det var veldig fascinerende. Så jeg tenkte i grunnen at jeg kanskje ville bli advokat. Men da jeg spurte far om råd om hvilket yrke jeg skulle velge, så sa han bli ikke advokat. Han hadde jo hatt den opplevelsen at han var i utlandet, i England, under krigen, og der kunne han ikke jobbe som advokat, fordi det var helt andre lover, så han ble satt til helt andre ting. Hvorfor kunne han ikke jobbe som advokat? I England? Nei, da må du ha barrister-eksamen og sånt. Og heller ikke i Norge kan du komme fra England og bare bli... Nei, det går ikke. Litt grann ble det etter hvert når det gjaldt internasjonal lov at man kunne gjøre det over landegrensene, men ellers så var ikke det noen mulighet. Så derfor så anbefalte han meg noe annet. Så jeg ville bli arkitekt, og dro til Zürich. Jeg hadde et år på arkitektkurset der, ved den tekniske høyskolen i Zürich. Til professoren kom til meg og sa det at jeg hadde kjempegode evner når det gjaldt teknologiske ting og matematikk og statikk og sånne ting som man har litt på randen i arkitektkurset, men mine kunstneriske evner var langt unna det han krevde, så han anbefalte meg å gå over til bygningsingeniørstudiet. En av de beste anbefalingene jeg har fått i mitt liv. Ja. Så jeg har mye å være glad for med lærere og sånt nå, blant annet læreren min på Marienlyst skole, Gudim, helt fantastisk lærer. Han så hver enkelt elev, de beste og de dårligste, og de som var fysisk utagerende og sånt, og han fikk tak på dem. Jeg hadde ikke noe ADHD eller noen medisiner med det, men han fiksa det. Han tok dem med seg, sørget for at de fikk aktiviteter og sånt noe, og oss andre tok han også veldig individuelt. Det er mye å si med den typen lærere som klarer å se barna. Ja. Det har alt å si. Veldig. Men jeg lurte på, hva har det betydd for deg å leve et jødisk liv gjennom livet, og holde disse tradisjonene, og hva har det betydd for deg? Ja, jeg trodde aldri på Gud, så det var tradisjonene, som du sier, og jeg likte jo tradisjonene, bortsett fra at jeg syntes det kunne bli veldig kjedelig i synagogen på de høye helligdager, hvor det var til timesvis, men litt konkurranse var det nå i dette her, blant par av oss gutta da, særlig på Yom Kippur, hvor vi altså ikke skulle spise på 25 timer, og holder man ut, ja. Og for en ung gutt så er ikke det så enkelt, så vi opphisset hverandre til at nei, skal holde ut lenger, nå er det bare et
4 timer igjen. Ja. Sånn drev vi der, og tradisjonene, de var jo fantastiske, helt annerledes enn mine venner, men vi inviterte alltid venner med, og kanskje særlig i påsken, hvor vi dro på fjellet, som vanligvis faller sammen Pesach og påske, det er samme ordet, men, og de fikk være med på våre Pesach, sederaftener og sånt noe, og oppleve det. Det var veldig integrerende på mange måter at vi hadde våre tradisjoner som vi levde, og det var akseptert av alle, og vi likte dette her og gjorde veldig mye ut av det. Og så var det Israel, som var en sentral del. Vi hadde jo sånne oppgaver i geografi, for eksempel, hvor vi kunne velge å konsentrere oss om et land, og jeg valgte Israel, og lagde sånn pappkart over Israel, og fortalte om Israels historie, og sånt noe i denne oppgaven, som jeg tror var i 7. klasse på folkeskolen. Ja. Men blant barna, på en måte, blant elevene og ungdommen og sånt etter hvert, var det på en måte en positiv og nysgjerrig holdning til det å være jødisk, eller opplevde du noe antisemitisme i løpet av oppveksten og barndomsårene og sånn, eller hvordan var stemningen da etter krigen? Nei, altså jeg hadde ingen fornemmelse at jeg ble sett på noe sånn spesielt, nesten ingen. Det var en eneste episode, også med lærer Gudim på folkeskolen, hvor en elev, en i klassen, hadde ropt etter meg, jævla drittjøde. Jeg gikk sporenstreks til lærer Gudim og sa at han hadde ropt etter meg, jævla drittjøde. Hvorpå lærer Gudim innkalte denne eleven og hans foreldre og forklarte at sånn skal vi ikke ha det her, og det var det. Ellers aldri ingen som noen gang anklaget meg eller så meg sånn at jeg var jo med og spilte fotball på Løkka og sånt og var med på alt. Speideren var med på alt. Tror du mange i Norge på en måte var ekstra bevisste på dette her på grunn av andre verdenskrig? At man var sånn, nå må vi passe på jødene våre i Norge? Var det en... Jeg hadde ingen sånn følelse. Jeg synes det var, men jeg vet at kanskje jeg var spesiell der. Jeg vet jo noen som stadig var plaget av antisemittiske venner eller foreldrene til vennene og sånt noe. Ja. I min egen årgang eller der omkring, ja. Man kan jo tenke at det var sikkert mange som hadde sånne sympatier med Nasjonal Samling og nazistene kanskje til og med også, som på en måte fløy under radaren, og de levde jo som vanlig etter krigen og hadde vanlige jobber og sånn, men føler du at var det synlig i samfunnet, eller tror du det var mange som på en måte la det helt til side og latet som at de ikke var noen nazisympatisører etter krigen og levde på en måte et nytt liv? Det var jo ikke det vi tok opp for mye, men jeg husker en gang en venn av meg som bare hadde en mor. Bodde i samme oppgang. Vi var en hel gjeng som bodde i samme oppgang, det var jo babyboom. Og så plutselig så dukket det opp en far, og det var flere år etter krigen. Og så sier faren min til meg, faren der, han har sittet flere år i fengsel som nazist. Vi hadde aldri snakket noe om dette, og det var fremdeles godvenner med sønnen og sånt nå. Det ble aldri nevnt noe, men så dukker han da plutselig opp, og så ble det litt snakket om det, og det var nok flere nazister som hadde vært i krigen som dukket opp etter hvert rundt omkring, men vi gikk jo ikke rundt og anklaget sønnene eller døttene deres for noe av denne. Nei. Var det fortsatt mange, tror du, etter krigen som ikke visste om hva som hadde skjedd i konsentrasjonsleirene og Auschwitz og sånn, eller føler at nå hadde alle fått det med seg? De voksne? Ja. Men det var jo ikke noe tema blant oss barn, men jeg visste det jo veldig godt, og jeg erket meg hver gang. Vi hadde historie, og vi hadde dette
historien hadde vi vel gjennomgang 3-4 ganger før vi nådde frem til Artium, og vi nådde aldri frem til annen verdenskrig. Aldri. Selv om det var på pensum. Og det synes jeg var dårlige greier, husker jeg den gangen. La oss ta litt fatt på ting du snakker om i boken om materie der. La oss prate om bestefaren din, statsborgerbrevet der. Hva skjedde for noe der, og hvor lang tid tok det? Og hva var hele den saken, hvordan bestefaren din forsøker å bli statsborger? Ja, han kom til Norge i 1906, slo seg til. Hvor kom han fra? Kom fra Manchester. Men han var født i det som i dag heter, eller som senere het Østprøysen, som var en del av Russland den gangen. Russland var kjemperik med Polen og baltiske stater og Hviterussland og sånt. Og det er viktig i denne sammenheng. Og han søkte om statsborgerskap i 1912, 6 år etter at han var kommet til Norge. Og det fant de ut at det måtte de unngå at han skulle bli norsk statsborger. Og hvem er de? Jo, det kom på høyeste nivå. Utenriksministeren, justisministeren og norsk ambassadøren, eller han ble kalt for noe annet enn ambassadør, men i alle fall det var det han var i effekt, i St. Petersburg. En slags chargé d'affaires? Nei, han var sjefen der. Okay. Ja. Og disse brevskrev og hele denne korrespondansen, den har vi med håndskrift og innføring og i det hele tatt, med ganske så antisemittiske holdninger om at han er jo en fin mann og har gjort mye rart, men han er jo tross alt jøde, og en jøde kan aldri bli en god nordmann, og sånne uttrykk. Og for å forhindre det så ville de skaffe seg en underlag basert på en liste over hvem som hadde blitt norske statsborgere de siste 30-40 årene. Og det var nesten bare jøder, pluss et par finner, antageligvis kvener eller noe sånt, tenker jeg. Og de lagde en liste over det, kom alltid 31 på denne listen, og familiene deres, med det så ble det godt over 100, tenker jeg. Og så gikk jeg igjennom den listen og så hvordan de var fordelt, for det var oppgitt hvilket år. Og det gikk frem til 1904, og der var det bråstopp. Og hva skjedde da? Hvorfor stoppet det der? Da var det nok stopp fordi at utenriksministeriet gikk over fra svensk til norsk, inklusive norske ambassadøren i St. Petersburg, som var svensk, og nå ble det norsken. Sånn at svenskene var liberale og tillot jøder å bli statsborgere både i Sverige og i Norge, mens nordmennene null. Fullt stopp i 1904. Så etter det tidspunktet, 1904, så er det ingen jøder som blir statsborgere i Norge? Nei. Frem til i alle fall 1913 som dette her er gjennomført, da, denne listen. Ganske merkelig å lage en liste over spesielt jøder som er blitt norske statsborgere i en spesiell periode, men det gjorde de. Men hvordan argumenterer de for at dette er jøder, de kan aldri bli norske? Hva er det de... Nei, det er ikke noe argument, det vet man bare. Det bare er sånn? Ja, det er nok å bare si det, for alle skjønner det. Sånn må det være. Ja. Det er ikke noe, ingen diskusjoner. Jøder er et fremmedelement, da. Ja, det er det. Og man ser jo når de kommer hit og hva de driver med, og de drev jo med handelsvirksomhet som var sjelden blant nordmenn. Mange av dem var reisende den gangen. Hvorfor likte man ikke det? En av begrunnelsene som var nok så vanlig, hovedbegrunnelsen kanskje, var at det var konkurranse til forretningsvirksomhet, lokal forretningsvirksomhet rundt omkring. Særlig klokker ble fremhevet, og man snakket om klokker
klokkejøder som reiste omkring og solgte klokker, mens de lokale utforhandlerne, de protesterte mot dette her. Og så var jo jødene ganske flinke, fordi de hadde jo lang erfaring med dette her. Sånn som en fortelling er jo Rabinovits i Haugesund, hvordan han var flink og startet opp forretninger og solgte, og til stor irritasjon for de andre konkurrentene, som irriterte seg over at han hadde så lave priser og solgte så mye, ikke sant? At man, det er den fremmedfrykten pluss den der de kommer og tar jobbene våre. Ja. Men dette er generasjonen etterpå. Ja. Her er vi fremdeles i den generasjonen som kom og hadde ingen verdens ting, og ikke noe støtte fra noen, og begynte å importere ting fra hjemlandet kanskje, og min farfar, han gjorde det litt annerledes, for han importerte fra England, og startet forretninger, såkalte Londoner Bazaar, i 1906. Første var i Storgata i Oslo, og det ble veldig populært. Hva solgte han der? Der solgte han alt mulig rart, og på samme hylle så var det vidt forskjellige ting, men alt kostet det samme. For eksempel 50 øre på den hyllen. Hva slags ting kunne det være? Ja, det kunne være kopp, det kunne være linealer til skolebruk, det kunne være knapper, det kunne være litt dyrere ting som smykker, det kunne være alt mulig rart. Bare det kostet det samme på en hylle. Og dette ble veldig populært, disse London Bazaar, så ble mange av dem, og farfar han ble grossist og solgte til disse andre etter hvert. Fikk han butikklokale etter hvert, eller var det på en måte en basar ute på torget? Nei, butikklokaler. Ja, butikklokale. Skikkelig, ja. For eksempel Bragenes torg nummer 7 i Rammen, og i Trondheim og overalt, og det var familiemedlemmer som ble satt inn stort sett på dette her. Stor suksess, og på det tidspunktet da han søkte om statsborgerskap, så hadde han allerede hatt stor suksess og blitt en velholden mann, og hittil så hadde søknadene om statsborgerskap fra 1905 kommet fra fattige jøder som man syntes var enkelt å bare si at nei, disse her, de kan ikke ha som statsborgere, men så kommer altså min farfar, og er en velholden og velsett forretningsmann, og det er ikke så lett å avvise. Så derfor så måtte man i den anledningen samle alle disse navnene, og komme med det som begrunnelse. Det er interessant, fordi både, enten så er du for fattig til å få statsborgerskap, eller så er du for rik. Det blir feil uansett. Enten så er du for fattig, og da vil vi ikke ha deg. Hvis du er for rik, så er du konkurranse, og misunnelsen kommer. Det er uansett feil. Og sånn var også synet på jøder. De generelt i verden, og de var delvis sånne søkkrike som samlet seg makten i hele verden, eller så var de lutfattige proletarier som bare lå samfunnet til last. Uansett er det feil. Uansett så er det feil, ja. Så det var holdningen i Norge også, på aller høyeste hold i regjeringen. Da du gjorde all denne researchen på for eksempel dette med bestefaren din, ble du overrasket og sjokkert over hva du leste, eller var det nesten sånn at du bare regnet med at det var noe sånt? Nei, jeg hadde egentlig ikke tenkt over det. Jeg ble overrasket, ja, men sjokkert ble jeg først når jeg så at dette skillet ved 1905, unionsoppløsningen, og før det så var det liberalt, etter det ingen jøder inn til Norge. Og det ble jo delvis holdningen også i mellomkrigstiden, hvor det etter hvert ble, særlig etter at Hitler kom til makten, hvor det ble stort behov for å komme til Norge for jøder som var forfulgt, men da delte man inn flyktningene i politiske flyktninger, som fikk komme til Norge, og økonomiske flyktninger, og jødene ble betraktet som økonomiske flyktninger, selv om det var livet deres det dreide seg om. Så noen jøder kom fordi de ble ansett som politiske flyktninger, for eksempel en veldig kjent Bernstein het han redaktør for sosialdemokratenes hovedavis i Tyskland og Østerrike.
Han kom til Norge og fikk oppholdstillatelse her, men ble etter hvert arrestert og drept etter at tyskerne kom hit også. Så politiske flyktninger, ja, mange av dem kom til Norge, Willy Brandt blant annet, og mens derimot jøder ble ansett som økonomiske, og det var bare noen få ildsjeler som greide å få noen hjem hit, og det var til og med store protester blant norske legestudenter. Dette en gruppe tsjekkiske leger skulle få lov til å komme hit, som var forfulgt der etter 1938, og så var det norske legestudenter som protesterte. Og hvorfor protesterte de? Fordi de var redd for konkurranse. Og sånn var det også med disse klokkejødene og så videre. Man var redd for konkurranse, selv om de egentlig utvidet forretningsområdet den gangen, og ikke skapte noe særlig konkurranse, tror jeg. Og selv om det var det dreide seg om, så var det livet deres de gikk om. Og man hadde behov på norske sykehus for leger. Ja. Det var det ikke noe tvil om. Man var liksom redd for et jødeproblem allerede lenge før Hitler. Ja. Før jeg satte meg så mye inn i dette her, så trodde jo jeg, som sikkert mange andre, at det var Hitler som brakte antisemittismen og jødehatet til Norge. Men så har jeg jo skjønt etter hvert at det gjorde han aldeles ikke. Han benyttet seg av den latente antisemittismen som fantes i Norge, og brukte den for sin egen vinning. Fordi jeg har jo lest boka Mørke år av han Vestli, og der skriver han jo om hvordan for eksempel Bondepartiet snakker i politikken om hva skal vi gjøre med dette jødeproblemet. Det var en vanlig jargong, det var vanlig ordbruk å snakke om at jøder er et problem. Det var ikke noe de skammet seg for å si, som man kanskje skulle tro. Men hvorfor så de på jøder som et problem når det var så få jøder? Det vet du ikke å være noen jøder i Norge i det hele tatt, og steder hvor det ikke var jøder i det hele tatt. Der var det også antisemittisme, antijudaisme, jeg skiller på det da. Antijudaisme er for meg en kristen form for å være mot jøder, som eksisterer omtrent, som har eksistert i 2000 år. Antisemittisme oppstod i det 18. århundre som en veldig bevisst antijødisk bevegelse på grunn av rase. Og dette blandet seg jo i kristne kretser. Man tok det for en selvfølge at en av årsakene til at jødene ikke fulgte Jesus, og til og med fikk ham korsfestet, en av årsakene til det var nettopp det iboende jødiske vesen, som så antisemittene på rasemessig grunnlag i det 18. århundre skapte en stor raseteori omkring, hvor jødene bare var en del, men en veldig spesiell del. For du hadde jo narisk rase på toppen, hvor vi nordmenn var kanskje helt på toppen, og så hadde du jo svart og gule og så videre, og så hadde du jødene. Disse andre rasene var lavtstående, lav intelligens og sånt, mens jødene, nei, det var intelligensen på topp. Det var måten de brukte intelligensen sin på. De brukte intelligensen sånn at de til tross for at de var få, kunne skaffe seg kontroll og makt, og til slutt makten over hele verden. Veldig kjent er de Sions vises protokoller, ikke sant? Og slike teorier trodde man på over det hele, inklusive i Norge, hvor man også var stor utbredelse over at de få norske jødene, og de hadde kontroll over sølvgruvene Kongsberg og banker og sånt, hvilket ikke var sant på noen måte, men det var noe man trodde på, at de få norske jødene faktisk hadde stor makt, stor innflytelse. Og det var vel opp gjennom middelalderen også. Jødene fikk vel også skyld for sånn som svartedauden og pesten og sånt. Det var jødene som sto bak, ikke sant? Ja, alt sammen. Ja, svartedauden var det voldsomme opprør mot jødene som hadde forgiftet brønner og sånt noe. Ja.
Og det ser du over hele Europa, da, i tysktalende områder, i fransktalende områder, at omkring 1348 var svartedauden. Og like etterpå så ble det jødeutryddelser over hele Europa, eller de ble simpelthen kastet ut. Og det var veldig greit å kaste dem ut. Da kunne man overta husene deres, synagogene deres, formene deres og så videre, og kaste dem. Ja, for det virker som jøder de tåles i en viss periode når de kommer til et nytt land, og bidrar positivt, og så går det en viss tidsperiode, og så blir de kastet ut, sånn som 1492 i Spania, og masse andre eksempler på det. Og når man ser det på en måte i det perspektivet, ikke bare ser liksom herfra tilbake til krigen, men i flere hundre år, 1000 år, så ser man jo at det er jo en bølgefunksjon hele veien, det er en sånn bølgemodell som går opp og ned, hele veien. Det er det samme mønstret som gjentar seg, og spesielt synes jeg det er påfallende når vi ser på hvordan man bruker denne typen ordbruk i dag med la barna leve, fritt Palestina, ikke sant? Og så spesielt la barna leve, og så spoler du tilbake noen hundre år, og så ser man blodsanklagene mot jødene om at jøder dreper barn, spesifikt jøder dreper barn, og så spoler man frem igjen til 2025, la barna leve. Og når du ser disse her tingene sammen, så ser jeg, men det er jo akkurat det samme. Det er irrasjonelle blodsanklager mot jøder. Det er akkurat det samme, bare i en ny innpakning. Vi har jo vært en god del i Mellom-Europa. Sveits, Tyskland, og nettopp i Tyskland, i Sveits, i Luzern, som vi er i ferd til å flytte til. Det er en svær kirke i midten i sentrum, jesuitterkirken. Og på den ene sideveggen av jesuitterkirken så er det et lite barnehode innmurt. Og hvis man spør noen hva dette barnehodet er for noe, så får man bare sånn svømmende svar. Men det dreier seg om, det var en sånn blodsanklage over at jødene hadde tatt et barn, drept barnet for å bruke blodet til barnet, helt sinnssyke ideer, i matsen i deres påskebrød. Blodet er jo helt utelukket der, men det var noe anklagen. Og så hadde de funnet hodet til dette barnet og murt det inn i kirken. Det er løgn og fanteri fra ende til annen, men det er der fremdeles, dette hodet, murt inn i sidemuren til jesuitterkirken i Luzern. Og sånne historier går jo da igjen. Jeg har nettopp lest historien til, må være en av de eldste synagogebygg som fremdeles eksisterer, fra omtrent år 1300 i en liten by i Tyskland. Dette er veldig typisk. Og da har noen gått inn og sett hva har skjedd med menigheten i denne lille byen i Tyskland. Og der var det da omkring 1300 en jødisk menighet som lagde en synagoge. Og de levde og hadde veldig bra der i ca. 150 år. Og så kommer forfølgelsene. Og så blir alle sammen kastet ut, og denne synagogen blir til boligen til presten på stedet. Og alt blir beslaglagt, ingen jøder igjen, og så går det 300-400 år, og så kommer jødene etter hvert tilbake. Og så kjøper de tilbake dette synagogebygget, og bygger etter hvert en ny synagoge, for det var blitt for gammelt, masse sånne historier, og alt er vel og bra og nydelig, og så kommer Hitler til makten. Og så ut igjen. Så det er, som du sier, bølger opp og ned. Og det kan du følge på grunnlag av bare ett sånt bygg som noen har satt seg ned og gått grundig. Hva er nå det i disse murene? Hva er historien her? Og så finner du sånt noe. I Tyskland så er det jo veldig få gamle synagoger som finnes, men dette bygget her var altså ikke synagoge lenger, så derfor så har det fått eksistere. 700 år gammel. Hva er det som gjør at du føler for å flytte ut av Norge nå og ned til Sveits? Jeg har snakket om det lenge, men min kone er sveitsisk. Og jeg har bodd i Sveits i mange år, studert der, og
arbeidet der, og vi kan kulturen der, vi har mange slektninger der, vi har venner der, og vi har til og med en leilighet der, som vi kjøpte for godt og vel 20 år siden, i den nydelige byen Luzern, som mange påstår er Sveits vakreste by, og Sveits har en del vakre byer. Og vi har snakket om det flere ganger, at kanskje vi skal på våre gamle dager da, bosette oss i denne leiligheten. Det har aldri blitt hva. Men etter den 7. oktober så har vi følt at det som foregår i Norge, det er ikke for oss. Dette her går oss på nervene, og daglig du kan i en moroprogram så kan du høre 4 ganger fortalt at de begår jo folkemord der nede, og kan man spille fotball mens det begås folkemord? Og så er svaret nei, kan man begå folkemord mens det spilles fotball? Og sånne morsomheter kan de bringe i Nytt på Nytt 4 ganger i ett program, og fra regjeringen og fra LO og i det hele tatt kirkens øverste representanter finner på de utroligste ting, blant annet når det gjelder barnemord ved å legge et Jesusbarn i kaféet i Betlehem og sånt noe. Og i Sveits er det helt annerledes. Det er en helt annen verden når det gjelder dette. Sånne ting. Der kommer det også opp forslag for regjeringen og for parlamentet om at man skal gå ut og anklage Israel for ditten og datten. Siste uke var det et sånt forslag oppe. Øyeblikkelig avvist fullstendig, så det er bare noen sånne ytre partier som kommer og påstår noe sånt noe. Hva er det de har skjønt i Sveits som de ikke klarer å få til i Norge? Ja, ikke bare i Sveits, det er stort sett rundt omkring. Norge er spesielt. Hvorfor er Norge spesielt? Fordi at vi i Norge, bare spekulerer jeg da, men i Norge så holder vi med the underdog, og det er ikke noe tvil om at Israel er et sterk stat i forhold til palestinerne, og vi tenker ikke over at palestinerne har vært tilbudt en stat ved siden av Israel helt siden 1930-årene med Peel-komiteen som britene nedsatte fra uavhengigheten til Israel 14. mai 1948. Samtidig så hadde palestinerne anledning til å lage sin stat. I stedet valgte de å gå til krig for å tilintetgjøre den jødiske staten, og dette skjedde jo igjen i 67, 73, og nå har vi jo særlig Hamas som driver sånt, en organisasjon som har på sitt program, helt offisielt partiprogram, at de med Allahs hjelp skal drepe alle jøder i verden. Og det er ikke noe tvil om at israelerne de har noe imot dette, og når de først blir angrepet så reagerer Israel kraftig. De gjør de riktige tingene nå, det vet jeg ikke, og jeg synes at for så vidt at regjeringen de har nå er litt uspiselig. Men det er nå den regjeringen man har valgt seg i Israel. Jeg synes den norske regjeringen også er uspiselig, men det er den regjeringen vi har valgt i Norge. Så den får man da leve med, og de reagerer nå på en krig som er blitt påført dem. Fordi det er som du sier, i Norge så har vi jo tradisjon for å holde med de svake med underdogen, ikke sant? Det kan du jo si er fint nok i seg selv, men det som ikke forklarer denne stemningen er jo man kan holde med de svake, men man burde jo fortsatt være interessert i å lytte når det kommer motargumenter og mer informasjon da, om hva er det egentlig som skjer, men det virker som om rullegardinen har gått ned, og man vil ikke høre på andre perspektiver og synspunkter og informasjon, og man holder 100% utelukkende med det palestinske narrativet. Føler du også at det er en antisemittisk stemning i Norge nå? Ja, altså som jeg nevnte så skiller jeg på antijudaisme og antisemittisme, men jeg skiller også på antisemittisme og antitsionisme. Og ja, det er en antitsionistisk
tendens og holdning, og det ikke store forskjellen på disse. Det religion, antijudaisme, rase, antisemittisme, stat, antizionisme, som ligger til grunn for dette her. Og kunnskapsløsheten i Norge stor. Nettopp snakket med en god venn av meg som meget intelligent, for han sivilingeniør sånn som meg. Og vi snakket om dette her, og han syntes at det var forferdelig at jødene tok landet til palestinerne. Og så informerte jeg om at det hadde aldri vært noe palestinsk land, det visste han ikke. Og han trodde at Israel da tok bit etter det landet som var palestinsk. De hadde fått tilbudt land gang på gang, men sagt at nei, vi går heller til krig mot Israel. Men hvor har han dette inntrykket fra? Ja, det får du gjennom aviser og sånt, og til stadighet. Så du skal ikke lese mye. Du leser ofte om krigen i 1948, for eksempel. Det står du leser veldig sjelden om at det var araberne som startet krigen. Til og med det som skjer nå etter 7. oktober, så kan du lese om det fryktelige terrorangrepet til Hamas. Og så i neste setning, og den påfølgende krigen som Israel startet. Jeg synes det påfallende hvordan jeg husker jo de hadde en sånn debattsending med Fredrik Solvang rett etter 7. oktober, og hva var fokuset da? Eller nei, jeg kan ta det enda nærmere 7. oktober, selve dagsrevysendingen på selve 7. oktober på NRK. Hva handlet den om? Handlet den om terrorangrepet på Israel? Nei, det handlet om i hovedsak hvordan kommer Israel til å reagere nå? Hvordan vil dette gå utover palestinerne? Det var på en måte hovedfokuset deres allerede fra samme dag. Men var det den, husker ikke jeg så godt akkurat den, men det mulig at det var akkurat den nyhetssendingen hvor en israelsk dame ble intervjuet. Ja, det mulig, det husker jeg ikke helt sikkert. Og hun ble spurt da, what do you think will happen now? Ja. Og hun svarte, I think the Israelis will come back and fight very strongly, and så tilføyde hun, and we are not going to be popular. Det stemmer godt. Ja. Men det ingen som liker jøder som forsvarer seg, virker det som. Vi har ikke rett til selvforsvar. Nei, altså jo, vi hadde vel det kanskje en uke eller noe sånt. Noen dager. Ja. Men det rart. Men det også interessant, for jeg husker allerede da hvor mange som sa til meg at jo, de står foran ambassaden eller hvor de var, eller jeg husker ikke hvor de var, men det stod med noen israelske flagg og faktisk et øyeblikk av medfølelse. Men bare vent, dette kommer til å snu. Dette bare noen helt unike dager, og så blir det narrativet snur på hodet. Men vi skal tilbake litt til boka di her. Denne listen over jøder som du nevnte, 1914 var det det? Ja, 13, 13, er det ikke påfallende hvordan mye av dette som du skriver i boken også, at det Utenriksdepartementet som står bak? Hvorfor starter så mye av dette her der? Hva det med Utenriksdepartementet? Ja, det tør jeg nesten ikke å si, men bare slå fast at sånn det, og vi ser eksempler på det gang på gang på gang. Hvis vi tar dette her med lister da, så det fulgt opp, ble det fulgt opp under krigen. Under krigen så lagde man lister, positive lister for så vidt, over nordmenn som satt i tyske konsentrasjonsleir, for de skulle jo reddes. Og så kom de hvite bussene som vi kjenner, og de gikk etter disse listene, og fikk dem ut etter en avtale med Himmler, de hvite bussene, og nordmenn i Buchenwald for eksempel, norske studenter var der, de ble da hentet av SS faktisk, og brakt til Neuengamme, hvor de hvite bussene etter hvert etablerte seg, og der var det også noen jøder, 5 jøder var det, og de ble stående, norske jøder. Hvorfor det? Ja, for de var ikke tatt med på listene, enda de hadde lister over de norske jødene som ikke var blitt tilintetgjort sånn umiddelbart, og døde etter hvert. De jødene som befant seg i arbeidsleire, fordi de var dyktige til å arbeide.
og hadde spesielle kunnskaper og evner i Monowitz, Auschwitz-Monowitz var de stort sett, og de kom da på dødsmarsj, og noen av dem havnet i Buchenwald. Og listen over disse var laget av en norsk jøde, Markus Levin, som hadde et eget kontor i Mosaiska forsamlingen i Stockholm, og sendte disse listene til London, til eksilregjeringen. Så de satt på listene over hvilke norske jøder som fremdeles levde, men de tok dem ikke med. Hvorfor ikke? De tok dem ikke med fordi, ja, hvorfor tok de dem ikke med? Fordi det ville blitt et jødeproblem i Norge? Ja, kanskje. Eller de visste, når det gjaldt nordmennene, så visste de at de var der. De norske jødene så visste de ikke hvor de var, for de var jo blitt sendt på dødsmarsj og kom frem. Men etter hvert så visste de at det var hvor de var. De hadde fått beskjed av de norske studentene som var kommet ut, som fortalte om de norske jødene som var der. Men ingen forsøk ble gjort for at de også skulle hentes ut. Og jeg hentet det? Nei, det var ikke deres oppgave kanskje, og var de noen nordmenn skikkelig og sånt, og det var ikke så godt å vite. Og det var norske jøder i et par andre konsentrasjonsleirer også, som hadde havnet der etter dødsmarsjene, og de ble hentet av de hvite busser, men ikke takket være den norske regjering, men takket være norske medfanger som satt som skrivere, og omdefinerte dem. De skulle ha skrevet inn at de var jøde, men i stedet for så skrev de at de var norveger. Og med andre ord gjorde ikke det de hadde fått beskjed om, og det reddet et titalls cirka norske jøder, bortimot 10 norske jøder, som gikk imot leirledelsens beskjed, og til tross for den norske regjeringens unnlatenhet. Og dette her en ganske drøy påstand egentlig, og det finnes flere eksempler på hvordan den norske regjeringen var uinteressert i å redde norske jøder. Etter Donau det jo kjent at det var fremdeles et par hundre norske jøder igjen, de fra Nordenfjell som ikke nådde frem til Donau, som så ble satt på Bredtvet i påvente, og det varte til 25. februar 1943. Da hadde de altså 4 måneder på seg nesten, 3 måneder i alle fall, til å gjøre noe. Den norske regjeringen ingenting gjorde de, og svenskene tilbød seg hjelp, men det sto på pengene, for blant annet så ble det jo da foreslått at de norske jødene, eller jødene som var i Norge, de var jo arrestert som jøder, og ikke som nordmenn. Så da syntes de at det å betale for at de skulle komme til Sverige, det måtte jødene i Sverige betale for. Det var et av forslagene. Det ble ikke tatt helt alvorlig i London, da, men sånne holdninger var det innenfor diplomatiske kretser i Norge når det gjaldt jødene. Men når regjeringen i eksil vet om dette her, og myndighetene i Norge vet om dette her, eller myndighetspersoner, politiet, etc., og allikevel ikke gjør noe, så kommer jo jeg til den antakelsen av at det da må bety at det var ikke så nøye om jødene døde, for da var man var ikke så veldig stor fan av jøder uansett, så det var ikke noe vits å legge inn noe særlig innsats for å redde disse jødene heller. Nei, de ga jo faktisk uttrykk for det. Vi nevnte Norsk Tidend. I Norsk Tidend så hadde de prekener. Kommet altså som sagt 2 ganger i uken. Og i slike prekener så var det av og til snakk om jødenes svik mot Jesus. Fulgte ikke Jesus, til og med drepte Jesus, eller ja. Og det ble brukt som et grunnlag for å påstå at jødene skyld i sin egen skjebne. Og det ser vi i dag også. Jødene driver og trekker antisemittisme kort i tide og utide, og da blir det veldig vanskelig å bekjempe antisemittisme. Hører vi fra statsminister og utenriksminister i Norge i dag. Den gangen så kulminerte dette her i julenummeret til Norsk Tidende i 1942, kommet 19. desember, altså storparten av norske jødene
var nettopp blitt myrdet i Auschwitz, et par uker i forveien, og de andre var i ferd med å bli drept med hardt arbeid, lite klær i iskaldt klima og sånt noe. Og så kommer julenummeret ut. Hele forsiden er en preken, og det er ikke en julepreken, men en påskepreken egentlig, for dette dreier seg om korsfestelsen, og beskriver om romerske soldater som kommer med 4 nagler og en hamar, og jødekvislinger i bakgrunnen som står og fniser. Det å kalle noen for quisling i slutten av 1942 var det verste du kunne kalle noen i norsk eksil kretser. Absolutt det verste, en quisling. Og det kalte de jødene. I det øyeblikket de ble utryddet, de norske jødene. Og det var holdningen til den norske regjeringen. Intet kom inn i Norsk Tiden uten at det representerte den norske regjeringens holdning. Så dette går dypt tilbake, og man ser jo spor av dette i dag. Fortsatt etter krigen. Vårt Land gjorde et slags oppgjør fordi de ansatte en sjefredaktør etter krigen, som viste seg å være nokså antijødisk rett etter krigen. Han kom nettopp fra dette kontoret i London, som utga Norsk Tiden. Og dette det gjorde seg jo utslag i etterkrigstidens mangel på empati, hvor man fant ut at jødene de hadde jo ikke betalt sin skatt under krigen, så det krevde man tilbake fra dem. Noen av disse dødsboene ble sånn behandlet at det ble ikke noe igjen i dødsboet. Fortell om det. Altså folk, de jødene som faktisk klarte å overleve krigen og konsentrasjonsleirer, for eksempel Auschwitz, altså de klarte å komme seg etter hvert hjem til Norge, ofte for egen maskin, for de hvite bussene vil ikke ta dem med, og så i tillegg så kommer de hjem hit, og så venter en enorm skatteregning på dem for de årene som de var i konsentrasjonsleirer. Hvordan får man til det? Hvordan går det an? Ja, det går jo an ved at man hadde jo beslaglagt eiendom, da. Og det kostet å administrere eiendommen i disse tider. Kanskje det til og med var noe inntekt på avkastning som skulle beskattes og mye sånt noe. Så denne skatten ble da krevd inn etterpå, eiendomsskatt pluss administrasjon. Det var jo både den administrasjonen som nazistene hadde hatt utgiftene til administrasjon gjennom disse 2-3 årene, pluss den administrasjonen som tilbakeføringskontoret, som det ble kalt, hadde etter krigen med å administrere dette. Når alt dette ble trukket fra, så var det kanskje 0 igjen, og av og til så var det en skatteregning som skulle betale. Så man skulle altså ta betalt for nazistenes administrasjonskostnad, det skulle jødene betale etterpå? Den var med som ble trukket fra det man skulle få tilbake. Har det vært tatt et oppgjør med dette? Ja, det ble jo gjort det i slutten av 1990-årene. Så ble det tatt et oppgjør med dette, med at en viss sum ble utbetalt, delvis til jødene, delvis som grunnlag for HL-senteret, som i dag misbruker denne oppgaven sin. Ja, fortell om det. På hvilken måte misbruker de oppgaven sin? Det heter jo HL-senteret, Holocaust og livssyns oppgaver er det de skal ta seg av, og det er mindre og mindre holocaust og mer forskjellige livssyn. Og i tillegg til det så har HL-senteret funnet ut at de skal gå ut som en av drøssevis av intellektuelle i Norge som skal anklage Israel for blant annet folkemord. Og Jan Heirit heter daglig leder der. Han har gått ut flere ganger og uttalt at Israel kanskje bedriver folkemord, heter, og nå er det blitt helt sikkert at de bedriver folkemord, uten at de har noen som helst slags bevis for det. Tvert imot, hvis man ser på tallene, så er det ikke noe folkemord som foregår.
Men det så mange andre som sier at det folkemord, sier Heiritz, så da må jo vi også si det. Hvorfor de også skal si det når alle andre sier det, et mysterium. Og hvis det ikke fysisk folkemord, sier han, så det i alle fall et politisk eller et sosiologisk eller et kulturelt folkemord å finne på sånne nye definisjoner for folkemord. Og der står altså saken, helt uten at man har noe vitenskapelig bevis for det, bare henviser til andres påstander. Og dette altså de som skal stå for undersøkelser om holocaust i Norge. Mine påstander om sviket til den norske regjeringen i London, som jeg har oppfordret dem til å ta opp, nei, det rører det ikke. Det mener jeg ville vært en veldig naturlig ting å ta opp og se nøyere på. Det mange ting man kan se der som jeg ikke har med i boken Sviket, og så kan man undersøke nærmere, for eksempel dette repatrieringskontoret som det ble kalt, som hadde opplysninger om alle nordmenn i fangenskap under krigen, i tysk fangenskap. Om man går inn i deres papirer og finner mer ut, det masse å gjøre forskning. Nei, det skal de ikke forske på. For Jan Heiret, han leder altså HL-senteret, og HL-senterets oppgave jo å ivareta minnene etter holocaust og minne folk på det, og at den delen av historien ikke skal dø. Men forklar det en gang til, på hvilken måte ble HL-senteret startet eller finansiert av penger etter jøder som omkom? På hvilken måte skjedde det? 40 millioner kroner, hvis jeg husker rett, av disse tilbakeføringspengene, det som ble beslaglagt fra jødene og ikke levert tilbake til jødene i rettsoppgjørene etter krigen. 40 millioner av dette skulle gå til opprettelse av et slikt sentrum. Og så fikk man jo også i gave eller i bruk Quislings hjem under krigen, som en veldig staselig og flott bygning, og som gir muligheter til både å tenke tilbake på hva som foregikk under krigen, og bruke disse lokalene til å vise alt omkring holocaust etter hvert. Det viser også omkring mange andre folkeforfølgelser og så videre, men omkring hvordan dette kan oppstå, hva som foregår, og man har vært forskjellige utstillinger om dette. Så bruker de altså disse pengene og den tilliten til å svartmale og demonisere jødene og israelere selv med blodsanklager som vi har sett så mange ganger i løpet av historien? Det gjør man faktisk, og driften betales jo av staten da, men kapitalen var fra disse pengene som var stjålet fra jødene og levert tilbake, og som vi da ga til dette formålet. Ja, det ganske drøyt, så det jo en av grunnene når slikt skjer, når til og med Holocaust-senteret går ut på den måten, at vi synes at Norge ikke stedet å være, og når kirkeledere går ut, sånn det ikke i Sveits, når man skal boykotte både det ene og det andre, sånn det ikke i Sveits. Altså studenter prøvde seg på min gamle skole, ETH, den tekniske høyskolen i Zürich, og sperret tilgangen til forskjellige fakulteter der, med den begrunnelse at man måtte protestere mot Israel og hadde Palestina-faner og From the River to the Sea og så videre, og du kom ikke til. Og hva skjedde? Jo, de ble ilagt bøter. Noe lignende skjedde her, men her kunne de bare holde på. Og så var det at studentforeningen besluttet at de skulle betale bøter til de som hadde gjort dette her. Hvorpå den sveitsiske stat sa at ja, så dere bruker pengene til dette, det trekker vi fra på neste års bevilgning.
Så de tar det alvorlig at man går frem på den måten i Norge. Godtar man alt. Man har jo drevet med skjending av Eidsvolls plass med at de får lov til å opprette et sånt telt og holde på en uke eller to. Det en ting, men de holdt jo på, jeg vet ikke, godt og vel et halvt år, tror jeg det var. Men hva det med Norge som gjør at vi skiller oss ut så negativt på dette her? Hvorfor får dette grobunn i Norge? Ja, jeg kan jo bare spekulere, men og det en ting som undrer meg veldig med spørsmålet ditt, hva det som jeg kjenner jo så mange fantastiske nordmenn, venner, gode venner, blant kristne, og det må jo påpeke da, mine kamerater rundt omkring, kjenner ingen som har direkte sånne holdninger om at nå skal vi gå inn og boykotte, nå skal vi gå inn. Nei. Så dette kommer ovenfra i Norge. Jeg vil ikke påstå at dette noe som ligger i den norske folkesjela, men kanskje noe som har konsentrert seg oppe i regjeringskretser, i ledende kretser. Dette noe man kan bli populær på, ikke vet jeg, innen politiske partier. Altså en rekke politiske partier i dag som direkte antisionistiske og går inn for ting som vil medføre at den israelske staten opphører. Og jeg kan ikke forklare det på noen annen måte enn at ja, dette populært, og de snakker jo ut i en form som består av løgn. Og det å lyve og lyve og lyve, det tror ikke nordmenn at folk gjør, men de gjør det. Den første store løgnen, når det gjaldt krigen som startet den 7. oktober 23, det var løgnen om den raketten som hadde falt ned på et sykehus i Gaza og drept, etter det som ble fortalt, av 500 pasienter og sykehuspersonal og sånt, og man gikk og vasset i lik, kunne de fortelle om grusomme historier. Så viste det seg veldig fort at sykehuset var ikke truffet i det hele tatt. En parkeringsplass utfor, om noen ble drept i det hele tatt, det vet vi ikke. Kanskje noen som gikk til eller fra sin bil. Og raketten var ikke israelsk, men den var fra en arabisk organisasjon som jobber sammen med Hamas, islamsk eller krig, som sendte et dusin raketter mot sivile mål i Israel, og en av dem gikk altså feil og datt ned på denne parkeringsplassen. Og det ble veldig klart at sykehuset var ikke truffet. Det ble veldig klart at alt var en ren løgn. Men det ikke blitt innrømmet fra noen. Du kan gå inn internett og se i løpet av få minutter, så finner du ut hva som virkelig skjedde. Men denne løgnen opprettholdes den dag i dag, og det var starten på alle disse løgnene omkring det som skjer. Det grusomme ting som skjer, naturligvis. Det krig. Det ikke Israel som starter krig. I krig skjer grusomme ting. Og jeg helt sikker på at noen begår krigsforbrytelser på israelsk side også. Jeg har aldri hørt om noen krig, og ikke krigsforbrytelser foregår. Men i Israel så blir det da gjort etterforskninger og sjekker hva som virkelig skjedde. Hender jo til og med at soldater eller offiserer blir arrestert og satt i fengsel og dømt. Hører vi lite om her hjemme. Men det klart at det foregår, og det dør mange mennesker, men i akkurat denne krigen i Gaza så kvinner og barn underrepresentert blant de som drepes. I en krig som dreier seg om folkemord, så vil ikke kvinner og barn være underrepresentert, og de kraftig underrepresentert. I Hamas' egne tall, for Hamas utgir jo tall fordelt på kjønn og alder. Så det kan man lett sjekke hvis man vil. Det ikke også spesielt skjerpende at man bruker nettopp begrepet folkemord, da, siden dette jo et juridisk begrep som ble etablert i forbindelse med holocaust, for det hadde ikke juridisk språk til å beskrive hva som hadde skjedd. Ja, det som, se her, jødene begår selv folkemord.
Da Så er sirkelen fint. sluttet, ikke sant? Ja. For da slipper du å bære den skylden på skuldrene for Ja. hva som skjedde under Ja. holocaust. Så nå behøver du ikke ha noe skyld lenger, Nei. for dette behøver du ikke å... Fordi de fortjente det, fordi se, nå gjør de det selv. Ja, se bare her, hvor Da er vi- ferdig de er. Da er vi ferdig med det, liksom. Da er vi Ja. ferdig med jødene og all den skylden vi har båret på. Fordi når du ser liksom hvordan jødene er, så ser du jo, ikke sant? Det er den tankegangen da. Enten man er bevisst på det eller ikke, kanskje. Kanskje mye underbevisst. Jeg tror det er begge deler. Noen er bevisst, og andre faller inn på det. Og dette er altså spesielt i Norge. Jeg følger med, ikke i alle andre land, da, men for eksempel i England, hvor jeg har en sønn, følger med i Tyskland ganske godt, og i Sveits naturligvis. Ganske nylig så var vi på en konsert for noen dager siden i Luzern i Sveits. Fantastisk konserthus, fantastisk konsert. Og denne konserten ble spilt av Münchens symfoniorkester, ledet av Shani, en israelsk dirigent, veldig kjent og ung. Og et par dager før konserten var i Luzern, så ble det opplyst at det skulle være en tilsvarende konsert i den belgiske byen Gent, og at den belgiske byen Gent hadde avlyst konserten. På grunn av Israels grusomheter og sånt, og da kan man ikke ha en israelsk dirigent, en jødisk dirigent. I innledningen til konserten i Luzern så ble det påpekt at her i Luzern, her er Shani velkommen når som helst. Spesielt påpekt det. Samtidig så var det flere tyske symfoniorkester som sto opp og offentlig gikk ut og protesterte mot hva de hadde gjort i Kent. Og den belgiske statsministeren reiste spesielt til en konsert i en by i Tyskland som München Symfoniorkester holdt under Shanis ledelse, og deltok der og tok opp kontakt med Shani og sa at vi belgiere og belgiske regjering, vi er imot dette. Sånn foregår dette. Og jeg satt under konserten med Beethoven og Schubert og Wagner, fantastisk konsert, men tenkte hele tiden på hva om de skulle ha spilt i Oslo? Så tenkte jeg, ja, det er ikke så usannsynlig at man hadde i alle fall hatt store protester. Og at man hadde hatt bråk, sånn som de driver. Palestina-komiteen og sånne driver jo og protesterer ved å forhindre andre i å ha sine markeringer. Og denne antidemokratiske holdningen er gjennomgående. Og det hadde vi sannsynligvis opplevd i Norge, muligens også at konserten ville blitt avlyst. Det har man gjort i Norge tidligere, avlyst en konsert med lignende begrunnelse. For det er det jeg synes er så overraskende og skuffende med Norge. Vi er jo så på alle andre felter ganske oppegående, og vi scorer jo alltid på liksom levekårstandarder, og vi er beste land å leve i, og opplyst befolkning, og masse utdanning, og velstand, og pressefrihet, og ytringsfrihet, og allikevel så klarer vi å ha en sånn holdning til dette temaet her, da, som avviker fra så mye annet som vi driver med. Jeg får det liksom ikke til å gå opp, det er som et mattestykke jeg ikke klarer å finne ut av. Ja, nei, jeg klarer ikke å finne ordentlig ut av det jeg heller, men setter min oppgave som for å fastslå hvordan det er da. Ja. Og sånn er det, og du sier, ja, jeg er helt enig, fantastisk land. Helt fantastisk land. Kanskje litt overdreven fantastisk etter at vi fant olje og ble superrike, men ja, utrolig godt. Og helsevesenet, jeg har en del helsemessige utfordringer, helt utrolig hvordan jeg blir behandlet i helsevesenet. Jeg må si, jeg får tårer i øynene av og til, av å se hva det gjør for meg. Og det er jo ingen selvfølge ut omkring. Men når det gjelder akkurat denne saken her, pressefrihet, nei, det er ikke pressefrihet. Det å komme igjennom med israelske narrativ er bortimot umulig i NRK.
i Aftenposten, i Vårt Land til og med, hvor det av og til kommer noen dråper i alle fall. Også der benekter de fakta. Og gjennomgående når det gjelder pressefrihet i Norge, veldig stor på alle områder, bortsett fra dette området her. Og sånn har det vært lenge. En gang så var det en krig, det må ha vært 6-dagerskrigen, tror jeg, i 67, hvor det ble en ganske voldsom anti-israelsk reportasje med Jarle Munch og sånt noe, så ble han intervjuet etterpå fordi det ble fastslått at det var en veldig sterk anti-israelsk slagside, og han ble intervjuet om dette, og så sier han at ja, på grunn av Israels voldsomme oppførsel i denne krigen, så må vi nedtone alt som taler til Israels fordel. Så det var helt bevisst. Så det er ikke noe nytt dette helt bevisst. Det kommer jo allerede derfra. Men da har jeg lyst til å spørre deg, fordi jeg vet jo at det var rett etter krigen, frem til 50-tallet i hvert fall, så var det jo en veldig sånn, positiv holdning til Israel i Norge. Vi var jo veldig sånn, Arbeiderpartiet også var veldig sånn, Israel er et flott prosjekt, og dette må vi støtte, og folk dro ned på kibbutzer, og det var positiv stemning, men så var det et eller annet som snudde, sånn at det ble over natta omtrent bare 180 grader. Helt annerledes stemning. Hva er din forståelse av det der? Hva tror du det var som skjedde som gjorde at Norge bare snudde? Ja, det var 6-dagerskrigen. Det var det, da. Men hvorfor det? Hvor Israel ble upperdog i stedet for underdog. Israels motstander hadde vært Egypt og Jordan og Syria, alle sammen kjempestore land med kjempestore hærer og mektig, og så tappte de mot det lille Israel. Og derfor så ble plutselig Israel den sterke makten, som i løpet av 0,niks slo disse landene sønder og sammen. Helt utrolig for så vidt, men underdog ble til upperdog og vice versa. Etter 6-dagerskrigen, da snudde det. Men er vi så enkle i Norge at vi bare ser alt som en sånn nullsumspill mellom overgriper og undertrykt, mellom David og Goliat? Det er bare sånn todimensjonelt. Det er enten svart eller hvitt, det er enten sterke eller svake. Og så i tillegg så attribuerer man, hvis du er sterk, da er du ond, og hvis du er svak, så er du god. Så man gjør en sånn automatisk attribuering. Jeg mulig til å stoppe dette, sånn at jeg kan... Ja, vi tar en pause. Vi tar en pause. Hei, kjære lytter, og tusen takk for at du hører på Henrik Beckheim podcast. Denne podden er folkefinansiert, og om du har lyst til å støtte arbeidet med denne podden videre, så kan du vippse et valgfritt beløp til vipsnummer 823278. Jeg setter stor pris på enhver støtte du har lyst til å gi. Tusen takk. Tilbake fra pausen her. Jeg tenkte å spørre deg om hva er ditt forhold til Israel, og hvor viktig er Israel for deg? Veldig viktig. Det har jo vært helt fra ungdommen, og den gangen, da jeg var ung, så var jo Israel veldig populær. Alle så opp til Israel, og Israels måte å være på kibbutzim, og folk dro for å jobbe i kibbutz noen måneder, og noen opp til flere år også. Dette var jo veldig kjent. Forholdet mellom norsk arbeidsorganisasjon LO og den israelske Histadrut var fantastisk. De var som hånd i hanske, og i det hele tatt det var støtte for Israel over en bred front den gangen, og det merket vi jøder også, og vi var jo stolte, veldig stolte over dette her, og var godt mottatt som nærmest Israels representanter i Norge, bare fordi vi var jøder. Så egentlig helt motsatt stemningen nå, da? Helt motsatt. Dette snudde under den såkalte 6-dagerskrigen. Jeg sier den såkalte, for det var i virkeligheten en 6 ukers krig, som begynte i april ved at Israel ble truet med utryddelse, ved at
Nasser, som presidenten i Egypt het, trakk sammen sine tropper mot den israelske grensen, og det var ikke småtteri, 100 000 mann og en av verdens største stridsvogngrupper. Svært flyvåpen, alt kom fra Russland den gangen, eller Sovjetunionen, og truet Israel med utslettelse, eller som han så poetisk uttrykte, nå skal vi kaste jødene i Middelhavet. Og han slo seg jo sammen med Jordan og Syria, og dette skjedde allerede i slutten av april 1967, med det resultatet at Israel måtte mobilisere. Alle fra 18 til 50 var i uniform, og Israel stanset og holdt på å gå konkurs, bankerott. Men måten de kom seg ut av det var et såkalt preemptive, eller forslag, eller slag for å komme seg ut av det. Og det gjorde de ganske effektivt den 5. juni 1967 ved tidlig om morgenen og utslette hele det egyptiske luftvåpen. Og det blir jo omtalt i spesielt Norge nå og andre land også, som sier her, hvordan Israel, her et eksempel på hvordan Israel går til angrep og starter kriger, ikke sant? Ja. Hvordan man vrir på historien, og sånn får dette til å fremstå og sånn. Ja. Men det var ikke Israel som angrep Jordan og Syria, det var Jordan og Syria som da øyeblikkelig solidarisk gikk til angrep på Israel. Selv dro jeg ned til Israel midt under krigen. Informerte meg, samme morgen gikk jeg til reisebyrå, det hadde man den gangen. Det var ikke internett, og spurte om det var mulig å komme til Israel. Ja. På onsdag har vi et fly som kommer fra Paris, Swiss Air-fly, og der var det billetter. Så jeg gikk ombord på det flyet midt under krigen. Og der ble jeg sittende, altså halvparten av flyet var for passasjerer, og den andre halvparten for et eller annet. De påstod at det var blod som de hadde med. Muligens var det, muligens var det våpen og sånne ting, ikke vet jeg. Men i alle fall, jeg ble sittende sammen med to fra Nigeria. Nei, nå lyver jeg. Et annet afrikansk land. De hadde vært i Israel og gått i fallskjermskole, og hadde sine israelske uniformer på seg, med fallskjermtegn, og jeg ble sittende ved siden av dem. Uganda var de fra. Idi Amins land. Idi Amin hadde også vært på et sånt kurs, men han utviklet seg jo en veldig anti-israelsk retning etter hvert. Disse to satt ved siden av meg og begynte å snakke hebraisk til meg, men jeg kunne ikke hebraisk, så de ble veldig forundret da. Du er jøde, sa de, og du kan ikke hebraisk. Det var noe de ikke helt skjønte. Men de kunne flytende hebraisk, og de dro til Israel for å støtte Israel under krigen. Jeg dro til Israel for å støtte Israel, jeg også, men ikke militært. Jeg skulle jobbe på grunn av at de hadde jo ingenting å jobbe, så det ble kibbutzarbeid for meg da 7-8 måneders tid. Hvordan var det å være der under den krigen? Det var fantastisk. Hvordan var stemningen? Merket du mye til krigen? Første dagene, det var fremdeles krig, og jeg ble plassert, eller fikk rom på et hotell eller hostell rett ved Middelhavet i Tel Aviv. Nydelig Gordons hostel heter, og jeg bare fyll på. Og med balkong rett ut mot Middelhavet, og strandene, fantastisk strand. Og det var akkurat mens de var ferdig, hadde slått Egypt, og nå skulle de opp og slå syrerne i nord. Og da hadde du fly som gikk med soldater og utstyr og sånt noe over Middelhavet, fra syd til nord, og tomme fly som gikk fra nord til syd for å hente, og de gikk over stranden rett foran balkongen min, og det var som Karl Johan på lørdag, altså det var stappfullt med fly. Jeg ante ikke at det fantes så mange fly i hele verden som fløy opp
og ned der, samtidig som det var bilkortesjer opp og ned som flyttet alt i løpet av, det må ha vært onsdagen eller torsdagen i seksdagerskrigen, som det ble kalt. Kan du huske stemningen blant folk? Ja, det var euforisk, og hendte flere ganger at jeg gikk på fortauet, og så kom jeg litt nær gaten, og da kunne en bil stoppe og spørre om jeg skulle noen steder. Og helt atypisk israelsk, vil jeg påstå. For sånn ikke israelerne, var ikke israelerne. Helt det var et samhold, liksom. Voldsomt. Og hvordan blir fremtiden nå, og sånt, og tenkte de jo den gangen. Og så ble det jo avsluttet efter bare 6 dager etter dette her, 11. juni. Og da håpet israelerne at nå skulle da hadde jo israelerne erobret Golanhøydene, de hadde erobret Vestbredden, som av en eller annen grunn kalles Vestbredden, for det ikke noe Vestbredd, det 2 høydedrag, Judea og Samaria. Og Øst-Jerusalem, de hadde erobret hele Sinai-halvøya, 3 ganger så stort som Israel selv, og håpet jo på at det skulle bli skikkelig fred, og det gjorde vi jo alle. Det man snakket om var land mot fred. Gi tilbake land mot at Israel fikk fred, men det ble det stikk motsatt. Araberne hadde i november 67 et møte i Khartoum i Sudan, hvor de vedtok 3 neier. Nei til forhandlinger med Israel, nei til fred med Israel, og nei til anerkjennelse av Israel. Det landet som nettopp hadde slått dem i krig. Så det ble ikke noe fred. Men, sånn som i Norge, da, hvorfor klarte man ikke å se konteksten av denne krigen, at det faktisk var Israel som var truet med utslettelse, og i stedet så ser man dette skiftet som vi pratet om i sted, hvordan man går fra å hylle og snakke så positivt og se så positivt på Israel til å bli en sånn svartmaling av Israel. Hvorfor klarte man ikke å se at men Israel ble jo angrepet, de må jo forsvare seg? Hadde man ikke informasjon, eller ville man ikke se, eller hvorfor ikke? Informasjonen kom jo der og da om akkurat hva som skjedde, men så gikk det jo bare en uke eller 2, så var inntrykket helt annet. Og inntrykket var at det var Israel som hadde gått i angrep, for det var Israel som gikk til dette preventive angrepet, og Israel som var skyld i krigen, og Israel som hadde gjort ditten og datten. En ting som fullstendig ukjent her hjemme, om hvordan det var med disse områdene under de 18-19 årene som hadde vært under jordansk herskap, etter 1948 til 67. Det var hvordan de hadde behandlet de jødiske områdene, for etter 1948-49 så ble alle jøder kastet ut av de områdene som ble erobret av Jordan, som da kunne ha dannet en palestinsk stat der. 19 år var det bare å si at nå skal, men tvert imot, de annekterte Transjordan, annekterte disse områdene og kalte landet for Jordan i stedet for. Og altså ingen jøder igjen, fullstendig etnisk rensning i motsetning til Israel, hvor den dag i dag 20% av befolkningen araber. Og noe av det første jeg gjorde da jeg kom dit, og etter krigen var det da til Jerusalem. Det hadde vært en mur rundt Jerusalem, mellom Israel og Jordan, med en port som het Mandelbaum Gate, og jeg lette etter, det var umulig å finne. Alt var fullstendig, de skulle ikke ha dette skilleleger. Jeg kom inn i selve Jerusalem, og så saker ting, og så gikk jeg over til Oljeberget, som det heter på norsk. The Olive Mount, Olivenberget egentlig. Og det Oljeberget er en enorm, svær jødisk gravlund, 2500 år gammel, 2000 år gamle gravstener overalt. Og jeg gikk omkring der, alle gravstenene var veltet. Og så kom jeg opp på en sti som var laget av jødiske gravstener, eldgamle,
jødiske gravstedene. Og denne stien førte til en mur hvor det begynte å lukte urin. Så gikk vi bak denne muren, og der kunne man urinere på 2000 år gamle jødiske gravsteder. Og det hadde man gjort, for det luktet kraftig der. Det var slik man behandlet jødiske steder, jødiske hellige steder, i de 18-19 årene hvor araberne hadde hatt kontrollen over dette. I selve Jerusalem, i den jødiske bydelen, i Øst-Jerusalem, der var det i gamlebyen der ca. 80-90 synagoger. En av dem ble stående. Alle andre ble gradvis revet og ødelagt og sånt. Den som ble stående på grunn av en vaktmester, en arabisk-muslimsk vaktmester, som påtok seg ansvaret og sa nei, her skal ikke noe ødelegges. Hvor kommer dette hatet fra den arabiske verden mot jøder? Ja, det stammer allerede fra Mohammed. Jeg skal ikke undervise i muslimsk historie her, men Mohammed drev jo regelrett krig mot jødene i en periode, så det er nok derfra det går. Samtidig så hadde jo jødene og muslimene, araberne, en fantastisk oppblomstringsperiode i det 14. 15. århundre med kulturell utveksling og samliv som jødene sjelden har opplevd noen steder. Men det var altså bare en viss periode. Og det går vel an å si at den dag i dag da, så er vel Jerusalem faktisk et av unntakene, altså et sted hvor det faktisk går an for dem å leve i noenlunde fred, da, altså jøder og araber og sånt nesten i samme gate, eller veldig tett på, uten at det på en måte er krig, og man kan ha handlegater som er muslimske og som er jødiske, og det er jo et eksempel. Jerusalem er faktisk et eksempel på at det går an å leve sammen. Da. Ja, i alle fall deler det i Jerusalem. Ja, deler, ja. Men så er det jo et og annet terrorangrep hele tiden, men ja, så er det bydeler som er rent muslimske, og hvor det er som i de franske banlieues, utkantstrøkene av Paris og sånt, hvor det er farlig for politiet å gå inn. Sånn er det også i et par muslimske områder i Jerusalem, hvor politiet våger seg nesten ikke inn. I Øst-Jerusalem. Ja, dette er kriminelle handlinger, og det har ikke noe med at vi er imot jøder eller imot araber eller noe sånt å gjøre. Men du har jo andre byer, Tel Aviv, et veldig godt eksempel på samliv, og den byen der jeg bodde, og min kone i 9 halvår for å ta oss av tvillingene våre, barnebarn, som ble født i 2011. Haifa, havnebyen i nord, der er 20% er arabere, som i Israel, og der bor de veldig blandet. Og vi bodde i en terrasseleilighet, 12 leiligheter i alt, 6 på den ene siden og 6 på den andre siden. Det er en sånn skråheis som gikk nedover. Og 2 av disse leilighetene tilhørte arabere, muslimer. Og vi hadde fantastisk forhold med den. Det var jo liksom ingen forskjell. En av disse familiene, veldig søtt ungt ektepar, hadde tvillinger de også. Så ja, vi hadde mye til felles der, og det er ingen anti-arabisk eller anti-jødisk holdning blant disse her. Sharon, vår datter, jobbet på universitetet. 20% av studentene, 20% av lærekreftene er arabere der, og de er jo selvfølgelig sammen på samme høyskole. Det er bydeler som er arabiske, bydeler som er kristne, bydeler som tilhører forskjellige religioner. Haifa er en veldig integrerende by, og de har noe som de kaller for i desember for festenes fest, hvor du har altså kristen jul,
jødisk Chanukka, og så det alltid en eller annen muslimsk høytid som de kan feire samtidig. Og så har du denne fantastiske høyden med tempelet til hva heter de nå igjen da? Jeg glemmer navn, men Bahai, ja, som har sitt sentrum der. Ja. Helt utrolig område. De jo også med på dette her, for det rett på bånn av denne fantastiske parken som går nedover Karmelfjellet og ender på denne plassen. Hvorfor kan vi ikke se NRK-reportasjer derfra? Ja. Tenker jeg på det, fordi jeg så lei av det begrepet apartheidstat som stemples på Israel. Det burde man absolutt ha, og se hvordan de gjør det med et juletre, med en chanukkia, altså en chanukka-lysestake, med en halvmåne, alt i god forening, og så Bahai oppover der. Og jeg tenker på det når man ved rådhuset skal ha Id-festival og pynte nei, hvorfor ikke ta alle på en gang? Ja. Og lage en kjempefest i desember for muslimer og jøder og kristne og hvem som det helst. Vi kan jo ha hinduer med på det, finnes sikkert noe sånt. Vi gjør noe felles. Nei, muslimene skal ha sitt, kristne skal ha sitt, og så videre her i Norge. Jeg var jo på min første Israel-tur faktisk, i mars i år. Og jeg prøvde å lete etter apartheid, liksom å gå med lupe og forstørrelsesglass og prøve å finne hvor all denne apartheiden som NRK og VG snakker om. Jeg prøvde alt jeg kunne å finne, men jeg klarte ikke å finne det da. For det var jo mer multietnisk i Tel Aviv enn i Oslo. Ja. Og det jo, altså jeg kunne gå i samme by, og så fant jeg en synagoge, jeg fant en kirke, jeg fant en moské innen gangavstand. Og så begynte jeg sånn, men hvor denne apartheiden da? Den jo ingen steder, jo. Hva det vi blir fortalt for noe i Norge? Og når du kjører omkring i Israel, så har du jo masse veiskilt. Ja, hvor alt på arabisk også, og på T-banestasjoner. På engelsk, hebraisk og arabisk, overalt. Jeg vet. Så meget om denne forferdelige israelske diskrimineringen, og du går inn på kjøpesenter og sånt, det alltid vakter som passer på. Og minst 50% av dem arabere, som passer på at de som kommer inn på kjøpesenter ikke har med seg våpen eller kniver eller noe sånt nå. Så man stoler på hverandre. Ikke bestandig. Det finnes en gang, jeg tror det var i 2012 eller noe sånt, vi var der nede, hadde nettopp vært en masse knivstikking, hvor arabere plutselig, ungdom, hadde gyvet løs og knivstukket, og da ble det plutselig en forferdelig stemning, og jøder stolte ikke på arabere. Plutselig generalisering. Panikk, kan man si, og arabere fikk ikke lov til å komme inn spesielle områder og sånt noe. Det varte kanskje 2-4 måneder, og så bort fra det, men det var ikke noe behagelig. Men jeg har en episode fra da, hvor vi var og besøkte et fantastisk sted rett syd for Haifa, svært park hvor Rothschildene har gravsted og har bygget ut et svært område der, og det fordi at Rothschildene har startet vinproduksjon i dette området, og vi hadde parkert bilen et lite stykke unna og spaserte ned sammen med noen venner og disse barna våre mot parkeringsplassen, og så ser vi noen arabiske ungdommer, 4, 5, 6 i sånn 15-16 årsalderen, tenker jeg. Hun står der nede, og vi blir litt nervøse, og barna våre løper foran dem og tenker, hva nå og sånt noe? Og så ser vi at når de kommer ned dit, så blir de liksom husjet litt vekk, og så kommer vi ned, og så sier en av disse ungdommene til oss, vi må passe litt bedre på barna, fordi at dette gjerdet som går der, det elektrisk, og tenk om barna kommer bort i det. Sånn var det. Så meget om frykten, ubegrunnet frykt, som vi også ble grepet av i det øyeblikket.
siden da, så har jeg ikke hatt den frykten lenger, men sånn skjer da, og det skjer med hele samfunnet, kan sånt skje. Ble det sånn etter 7. oktober også, tror du? Ja, jeg har bare vært i Israel en gang etter 7. oktober, men ja, det skjedde nok mye sånt etter 7. oktober, og mange i Israel så har det jo bosettere på Judea og Samaria som benyttet anledningen til å gå til angrep på naboer i nabobyer og drev med brutalitet og sånt, og som delvis til og med ble beskyttet, eller i alle fall ikke forhindret av politiet eller av hæren. Så mye sånt som skjedde i etterkant av 7. oktober. Den eneste gangen jeg har vært der, kona har vært der en gang senere, jeg har blitt forhindret av at flyene ikke har gått og sånt noe, men vi var der da barnebarna våre, tvillingene, ble bar mitzvah, altså 13 år, en slags konfirmasjon, og da var vi i Haifa og feiret. Da var byen forandret fordi det var ikke noe turisme der. Mange arbeidssteder var foreløpig nedlagt. Tidligere så var det veldig mange internflyktninger, fordi at området opp mot Libanon, hvor Hizbollah drev og herjet og sendte raketter stadig vekk, det var blitt evakuert, og jeg husker ikke hvor mange, 100 000 eller noe sånt noe, var evakuert, og mange av dem bodde på hoteller og sånt noe i Haifa, og preget byen litt på den måten, så man så det sånn, og en helt annen stemning enn det vi var vant til i Haifa. Litt dystrere, men vi feiret nok allikevel bar mitzvahen til disse to guttene. Og nå vil vi prøve å komme litt mer til Israel, men vi opplever mer at de kommer til oss. Og vi hadde der vi ble veldig redde etter 7. oktober, og vi tok øyeblikkelig kontakt med vår datter Sharon, og sa hun masse også komme seg ut. Ja, jeg holder på å finne fly, sier hun. Og 3 dager etter den 7. oktober, eller 4, så kom hun til Oslo med guttene. Og så kom hennes eksmann med ny kone og nytt barn, og hennes venn, så vi var mange som dro fra Israel til Norge for å være ute av Israel like etter 7. oktober. Og de var alle sammen vettskremte. Men det var jo hyggelig da å kunne sitte sammen, vår datter, med eksmann, med hans nye, med hennes nye, og med barna, og sitte rundt vårt store spisebord og kunne prate hyggelig sammen i sikkerhet her i Norge, så vi hadde det jo bra da. Storfamilien. Storfamilie som plutselig kom sammen. Jeg følte du mye på det samholdet, følte du på et nytt samhold blant jøder og israelere og sånt etter 7. oktober? Det var det. Det var det, ja. Og rett etter 7. oktober så merket man jo allerede en uke etterpå, kan komme tilbake til det som skjedde akkurat en uke etterpå, men etter at det var gått en uke, så ble det sagt, ja, Hamas angrep, og det var grusomt og terrorisme, men, og da var det at det oppstod en sånn slags bevegelse blant jøder og pro-israelske krefter, og ikke noe men, og svær markering foran Stortinget med dette, ikke noe menn, og sånt noe at vi, nei, dette var et angrep, og det er lov å forsvare seg, og så videre. Dette mennene, det gikk ut på at Israel hadde jo okkupert, og var okkupanter, og mishandlet palestinere og sånt, og derfor var det et menn. Stort sett basert på feilopplysninger i Norge. Og akkurat 1 uke etter den 10 dager etter den 7. oktober, 17. oktober, så snudde det hele ved hjelp av en kjempeløgn.
som gikk ut på spredt av Al Jazeera, den arabiske fjernsynssenderen, ved hjelp av en kjempeløgn om at en rakett fra Israel var landet i et svært sykehus i Gaza og drept 500 pasienter og legepersonell og sykehuspersonell, og man vasset i lik der, og det var helt forferdelige forhold. Og så viste det seg ganske raskt, området ble sperret, altså ingen fikk komme inn og sjekke om det virkelig var sånn. Det viste seg imidlertid fra droner og sånt nå at det ikke var noe rakett som var landet på sykehuset, men en rakett som var kommet fra Gaza, fra islamsk eller krig, hadde landet på parkeringsplassen, rett utenfor sykehuset, og ødelagt noen biler, og et lite krater på meter eller noe sånt nå. Om noen var drept i det hele tatt, vet vi ikke noe om, men sannsynligvis i høyden noen som var på vei til fra bilen sin. Og da ble det opptøyer. 500 drept i et israelsk angrep på et sykehus. Forferdelig. Og det ble opptøyer også i Oslo, det vil si demonstrasjon. I arabiske land var det 100 000, i Oslo var det noen titalls mennesker som gikk Karl Johan. Tilfeldigvis var min kone og en av disse tvillingene som var på besøk her, på Karl Johan, på Samsons konditori og testet kanelboller, og skulle ut og kom rett inn i denne mobben, vil jeg kalle det, hvor de skrek «From the river to the sea», samt drep alle jødene på arabisk. Det skjønte ikke min kone, men vårt barnebarn, som kan litt arabisk, skjønte det. Skrekkslagen inn tilbake til Samsons konditori. Hvor gammel var ditt barnebarn på det tidspunktet? 13. Det er ganske sterkt for henne å høre det, Ja. og skjønne hva som blir sagt. Den er 13 år gammel. Ja, så kona trodde han var redd fordi de hadde skreket «From the river to the sea», men han fortalte henne, nei, de skrev «Drep alle jødene» på arabisk. Og disse fortsatte jo opp Karl Johan og opp til utenriksministeriet, hvor nyinnsatte utenriksminister Barth Eide kom ut og tok dem imot og sa at dette er jo helt forferdelig, det Israel har gjort, og det må få konsekvenser. Og så var det en journalist som henvendte seg til ham og sa, men har du ikke fått med deg at Biden har sagt at it was the other side? Det var Gazas innbyggere eller Gazas organisasjoner selv som hadde sendt denne raketten. Det hadde Barth Eide av en eller annen grunn ikke fått med seg. Og han sa, nei, hvis det er sånn, så må vi vente på at FN finner ut av det før vi tar stilling til det, svarer han. Og det har FN fremdeles ikke gjort. Så Barth Eide har fremdeles ikke tatt stilling til om 500 ble drept i dette grusomme angrepet som ikke fant sted, eller om det bare var en feilsendt rakett som falt ned like ved sykehuset, og som drepte fra noen få til ingen, og som ble sendt av islamsk eller krig og ikke Israel. Så der venter vi fremdeles på FNs rapport. Hva tenker du om FN oppi alt dette her? Altså, noen stikkord med FN er jo at Israel er jo det landet som er fordømt flere ganger i FN, mer enn alle andre land til sammen. Altså, det er sånn statistikk jeg ikke får til å gå opp, og sammenholdt med det, hvorfor har vi så høy anseelse for FN i Norge? Hvorfor ser vi på dem som nærmest Gud, liksom når det gjelder internasjonale forhold og relasjoner og alt? Hvorfor viser vi alltid til, nei, men se hva FN sier, se hva FN gjør? Hvorfor ser vi på dem som så høyt oppe? Ja, da er vi jo på tingene, det er ikke en spesialist, men FNs første generalsekretær var nordmann. Ja. Trygve Lie, samme utenriksministeren som hadde gitt blanke faen i hva som skjedde med de norske jødene under krigen. Men etter krigen så ble han en drivende kraft i staten Israels opprettelse. Hvorfor ble han det? Han hadde en dårlig samvittighet?
Det vet jeg faktisk ikke, men kanskje dårlig samvittighet, kanskje var det hans forhold til amerikanerne, til russerne. Jeg slår fast faktum. Han ble en drivende kraft for å få FNs anerkjennelse av staten Israel, hvilket de fikk i en resolusjon i generalforsamlingen i november 1947, hvor de hadde fastlagt grenser på en jødisk stat i Palestina, på en arabisk stat i Palestina, og på et nøytralt område omkring Jerusalem og Betlehem, som skulle administreres av FN. Og jødene anerkjente dette her umiddelbart, og dette var ikke første gang at jødene hadde anerkjent en slik deling. Tostatsløsning kaller vi det i dag, men araberne gjorde ikke det. Forskjellen på jødene og araberne i Palestina den gangen kan du i en eller annen kortform som jeg synes veldig forklarende, det at mens jødene i Palestina var demokrater de hadde også fascistiske grupperinger og sånt, men de ble holdt utenfor og bekjempet av David Ben-Gurion og hans bevegelse, mens blant araberne så var det stikk motsatt. Da var det også demokratiske bevegelser, men det var fascistene og det muslimske brorskap og sånne, som hadde makten i de arabiske landene og i Palestina, med stormuftien av Jerusalem, som var en nazist, og bodde i Berlin under krigen og planla drap på alle jøder i Palestina. Ja, det var han som avbildet sammen med Hitler. Og med Himmler, og hadde eget arabisk SS, og så videre, men det ble jo ikke noe av dette massemordet på jødene i Palestina, fordi at Rommel tappte i Nord-Afrika. Og med en slik bakgrunn, med ledende kraft på palestinsk og arabisk område, som fascistisk og antisemittisk, og på israelsk side som sosialdemokratisk og demokratisk, så gikk det som det gikk. Israelerne, jødene, godtok staten sin, og godtok grensene mot den arabiske staten, tostatsløsning, mens araberne i 1948, vi snakker om 14.–15. mai, araberne sa nei, tvert imot, vi skal ikke ha noen jødisk stat, og gikk til angrep. Når du hører om dette her, kan nesten høre om enhver forklaring om hva som skjedde den gangen, og man nevner denne krigen, så heter det bare at det ble krig. Man nevner ikke at israelerne faktisk gjerne gikk med på planen. Og at araberne ønsket ingen jødisk stat. Og i tillegg så har man en vrangforestilling i Norge om at det var FN som opprettet Israel. Folk går jo rundt og tror det. Men det FN som lagde Israel fordi jødene hadde hatt det så dårlig etter krigen, og de måtte få et eget land, så da sa FN her, vær så god, det synd på dere, her får dere et land. Det den forestillingen folk har. Ja, det litt sånt, og enda verre en vanlig forestilling at det var en palestinsk stat, eller et palestinsk land, som jødene kom og tok. Hvorfor tror man det? Men man hører jo ofte den typen setning som at jødene kom til Israel etter krigen fordi jødene trengte et sted, en trygg havn å bo i, men dessverre så var det jo folk som bodde der, og FN burde jo ha tenkt på det, kan ikke bare plassere folk sånn, jeg bare slå av den, jeg vet ikke hvorfor den på. Men man kan ikke bare plassere folk der hvor man vil hvis det bor folk der fra før. Det liksom det narrativet vi blir presentert hele tiden, altså at folk i Norge går rundt og tror det, at det ble feil det der å opprette staten Israel, fordi der bodde det jo folk fra før. Ja, og de hadde et land der. Ja. Mens det har ikke vært noe palestinsk land noensinne. Uttrykket Palestina oppstod i år 135, og da var det romersk provins, som før det hadde hett Judea. Men romerne var dritlei alle disse jøder som drev med opprør hele tiden, og det var et sånt opprør i år 135. Og da besluttet seg at nå det slutt. Så nå kaller vi det ikke for Judea lenger, men for Palestina, og vi utsletter alt
alle rester etter tempel, og prøver å utvise alle jøder som bor der, og sånt nå. Og det var litt for å spotte jødene, egentlig, og kalle det for Palestina. Absolutt, for dette var jo et gammelt folk som ikke eksisterte lenger, filisterne. Ja. Vi kjenner dem blant annet fra Davids kamp mot Goliat. Goliat var filister. Og en kamp som muligens har funnet sted på en måte, det vet jeg ikke, men utmerket måte å utkjempe krig på, da. Den sterkeste mannen der og den sterkeste mannen der og ferdig med krigen. Men det er bare i Bibelen du finner noe sånt nå, tror jeg. Så ja, dette her er en uvitenhet som undrer meg, men når jeg tenker på eller hører om hva nordmenn tror om den jødiske Bibelen, som kalles det gamle testamentet. Vi jøder kaller det bare for Bibelen. I motsetning til det nye testamentet, så begynner jeg å undre en veldig god serie, egentlig. Morsom, festlig serie som gikk nå nylig på NRK om Bibelen. Vi tar opp alle disse rare historiene fra Bibelen, og med sin trønderske aksent, Are, et eller annet heter han, forteller han kort om alle disse rare historiene. Veldig artig, veldig fint å få frem mange sånne ukjente historier fra Bibelen. Og han ble intervjuet her for et par uker siden i radioen, hvor man spurte, hva om hvilken del av Bibelen er best og sånt nå. Nei, det gamle testamentet, det syntes han ikke noe om, for det var fryktelig og strengt og ekskluderende og alt sånt, mens det nye testamentet, det er kjærlighetsbudet. Du skal elske de neste som deg selv. Selv ikke han visste at det står i det gamle testamentet, i 3. Mosebok. Og der står det faktisk mye sterkere, for der står det om at du skal elske din fiende som deg selv, eller den fremmede som deg selv. For husk, du er selv en fremmede i Egypt. Står det i det gamle testamentet, virkelig kjærlighetsbud. Og når selv en sånn mann som har stått for en lang serie om Bibelen, ikke har fått med seg sånne ting, og jeg har selv vært med på å korrigere ting som de har sagt i språk, Teigen og alle disse språkprogrammene. Nesten hver gang de kommer inn på noe som har med jødisk å gjøre, eller jødiske språk, så er det feil. Hvordan får de til det? Aner ikke. Er det villet feil, eller er det en arroganse der? Nei, jeg tror det er kunnskapsløshet. Siste gang jeg fikk inn en sånn korrektur, var om at en innsender hadde spurt om dette uttrykket å lette på sløret, hvorpå det ble forklart massevis omkring at man letter på sløret når man skal feire, eller på brylluper eller begravelser, alt mulig letter man på slør, og det var forklaringen. Så kunne jeg skrive inn at nei, det er ikke forklaringen på uttrykket. Uttrykket kommer fra Jakob og Isak, hvor Isak hadde fått seg en kone, eller skulle få seg en kone, Rebekka, og Laban, som var faren, han lurte ham. Hun hadde et slør på bryllupsnatten, og når han våknet neste morgen, så han at det var jo ikke Rebekka. Det var den stygge store søsteren som han våknet med. Dårlig deal. Hvorpå han blir sint og sier, ja, du skal få Rebekka også. Du må bare jobbe for meg i 7 år til. Ok, sier han. Og så kommer de til bryllupet igjen, da. Og da er det at han letter på sløret, for å si at han er riktig kone. Derfra kommer dette uttrykket. Det visste ikke disse språkpersonene, så jeg skriver innover det, og det tar det inn da veldig fint sånn. Andre ganger har de ikke tatt inn sånne ting, og mange sånne
uvitenheter omkring språket, simpelthen. Og så det omkring dette her med Jesus sa du skal elske de neste som deg selv. Det har jeg hørt flere ganger. Veldig, til og med en prest som kan si det. De har jo lært at dette kommer fra Det gamle testamentet, eller den jødiske Bibelen. Uvitenhet omkring øye for øye, tann for tann, hva det betyr. Uvitenhet omkring hva jødene forteller, eller hva som fortelles i den jødiske Bibelen. De tar stygge ting som står der, som om jødene tror at disse stygge tingene skal skje, som for eksempel offre din egen sønn, som Abraham ble forhindret i å gjøre. Og sånn jødene, sånn den jødiske guden. Men det jo ikke det som moralen bak dette. Offringen av egen sønn ble forhindret, og Abraham gjorde feil når han gikk inn for å offre sin egen sønn, og ble straffet fordi hans kone Sara ble raste på ham, og ville ikke engang begraves sammen med mannen sin, fordi han hadde gjort dette. Så det feil å drive sånn. Og mange sånne symbolske ting som i jødedommen står for feil som man gjør, tas opp av folk i allmennheten, og til og med kan være prester og sånt, og sånn jødene. Sånn den jødiske Bibelen. Ja, for det jeg ofte hører hvis jeg snakker med folk om Bibelen, og så kommer vi til praten om Gamle testamentet, så det ofte den gjengse oppfatningen at ja, Gamle testamentet så brutalt. Ofte det ordet brutalt, og det en brutal Gud i det Gamle testamentet. Det mye mer humant, Nye testamentet, ikke sant? Men det brutaliteten i det gamle, det ikke noe særlig, så det leser vi ikke. Og jeg lurer på der også, kommer jo inn på Den norske kirke i dag, og spesielt tiden etter 7. oktober, og hvordan de har holdt på, og en konkret sak jo hvordan de valgte å klinge i disse kirkeklokkene bare for en side i konflikten, bare for palestinere. Det vil ikke klinge i klokkene for israelske gisler. Dette gjaldt jo en av de største kirkene, domkirken nede i Kristiansand og sånt nå. Rundt omkring i hele landet skulle de klinge i disse klokkene, eller ringe i klokkene, jeg husker ikke hva det heter. Men de ville ikke da snakke om israelere eller israelske gisler. Hva tenker du om det? Det noe iboende. Det var også en markering mot antisemittisme generelt over hele landet, som en rekke pro-israelske organisasjoner sto for. Det var ikke noe mot palestinere eller arabere eller noe sånt, det var mot antisemittisme. Og der nektet den norske kirke å delta, med den begrunnelse at en av disse organisasjonene som stod bak dette, en kristen organisasjon, som hadde et annet syn på kristendommen enn det norske kirke har, som de var dypt uenige i, derfor kunne de ikke delta. Derimot så organiserte de selv store demonstrasjoner med kommunister. Det kan de gjøre, men ikke med en annen kristen organisasjon med et annet syn på jøder og Bibelen og sånt. Har det med erstatningsteologi å gjøre? Ja. Altså den tanken om at de kristne har erstattet jødene. Jødene ikke lenger utvalgte folk, det de kristne som viktige fordi vi har Jesus, og jødene på en måte 1,0-versjonen, og vi 2,0-versjonen, og derfor trenger vi ikke høre på Gamle testamentet eller jødene lenger. De på en måte gammelt nytt, det vi ferdig med. Ja, det nok mye av det, men om det alene forklarer det vet jeg ikke, men erstatningsteologien har jo alltid vært veldig sterk. Du ser det, du har påske tilfeldigvis akkurat når jødene har sin Pesach. Man sier det bevegelig helligdag. Det det aldeles ikke, det helt fast i jødisk kalender. Og en rekke sånne ting som man erstatter ting med. Man erstatter sabbaten med en søndag. Man erstatter i
Roma, eller legger i Roma, til 3500 år gamle obelisker som han har stjålet fra Egypt, og setter et kors på toppen. Jeg synes det er helt forferdelig å se på, men sånn er det 2-3 sånne obelisker i Roma. Og i det hele tatt en måte erstatte lidelsen har jo vært en del av særlig katolsk teologi etter annen verdenskrig, hvor man prøvde å fortelle at ja, jødene har litt, men sannelig har vi katolikker litt også, og så trekker man frem forskjellige katolikker som var i Auschwitz, og prøver å erstatte de 1,5 million jøder som ble drept der med den ene og den andre katolikken. Og en av dem er til og med en jødisk katolikk, en jødisk dame som konverterte, og som ble drept i tysk konsentrasjonsleir fordi hun var jøde. Men hun var altså katolikk, så Edith Stern var hennes navn, og noen andre sånne som trekkes. Så erstatning av lidelse er også noe som er gammelt. Man ser det fra alle disse helgenene og sånt nå, lidelsen som pågår. Og det er ganske så viktig. Folk blir helgenerklært. Katolikker da, nettopp av sånne grunner her. Auschwitz, nei, det var katolsk lidelse. Det er også interessant å se hvordan den erstatningsteologien lever i beste velgående i den norske kirke i dag, blant de øverste der, at det virker som det er gjennomsyret av det, at de ikke skammer seg for det, at det er sånn de ser på saken. Ja. Så det er noe som har forfulgt jødene, jødenes forhold til de kristne, helt siden det andre århundret, kan man si. Så er det verdt å nevne, på samme tid så er det et helt annet forhold overfor jødene fra frikirkesamfunnet i Norge. Der opplever jo for eksempel jeg masse støtte, de får meldinger hver eneste dag og blir invitert til ting, og de vil snakke om, de har en helt annet forhold til jødene enn det den norske kirke har. De har ikke den erstatningsteologien på den måten i det hele tatt. Så det er 2 helt forskjellige ting som foregår i det norske kristne miljøet. Så det er 2 forskjellige verdener. Ja. Og det er veldig sterkt, og dette er jo sterke miljøer, og det er jo mange av dem. Og dem anser jeg som liksom langt nede på kristen rangstige i Norge. Ja, det kalles jo liksom lavkirke. Ja, og som jeg nevnte tidligere, dette kommer ikke fra den jevne nordmann, nei. Og ikke fra den jevne norske kristne. Ikke fra grasrota. Men helt overfra fra biskopene i den norske kirke, fra den norske regjering, fra LO, og fra norske partier. Vi har flere anti-israelske partier i Norge i dag, som hele tiden under valgkampen fortalte at vi skal gå inn for det, og for det, og for det, og så må vi stå inn for Palestina. Ja. Og la barna leve. Ja. Det er jo helt sprøtt. Ja. Det er som om vi hadde levd i middelalderen, liksom. Se her, jøder dreper små barn. Nå må dere stemme på oss, for vi vil ta et oppgjør med disse jødene som elsker å drepe barn. Det er jo akkurat det samme, bare en ny forpakning. Ja, men menneskene er jo ikke annerledes nå enn de var i middelalderen. Nei, vi er det samme. Bare at vi har litt andre bilder og språk og ord på ting, men det er jo samme saken. Ja. Men tilbake til boken din, før vi går inn mot en avrunding her av programmet. Jeg har skrevet opp litt punkter. Jeg husker ikke om vi snakket om det, men jeg lurte på dette her med hvorfor er det Utenriksdepartementet så mye stammer fra når det gjelder den der antijødiske holdningen. Hvorfor er det så mye der liksom, av alle departementene, også nå? Jeg vil også snakke om forresten, mens jeg husker det, om du ser noen paralleller fra den tiden rundt krigen og nå. Jeg kan jo nevne en som jeg kom på, det var jo denne her med hvordan kongen ikke ville snakke om jødene under krigen, eller kanskje du kan ta den biten, hvordan
hvordan regjeringen og kongen visste, men man ville ikke snakke om jødene. Også parallellen til at kongen fikk ikke lov av utenriksdepartementet nå etter 7. oktober å kondolere med Israel. Ja, det gikk ikke den gangen, for alt det jeg har funnet, så tydelig frem at kongen ønsket å snakke om de norske jødene, men han fikk jo informasjoner, kongen og regjeringen, på forsommeren 1942, om at også de jødiske nordmennene, eller norske jødene, skulle tas, drepes, utryddes, tilintetgjøres. Slik som jødene i Polen og i Belgia og i Holland og i Frankrike og Tyskland og Østerrike, alle europeiske jøder skulle drepes. Og det ble kjent på forsommeren 1942, og det ble sendt rapporter til regjeringen fra utenriksdepartementets, altså eksilregjeringens egne stasjoner, særlig den i Bern, som kunne fortelle fra et fritt land, Sveits, om hvordan jødene ble behandlet og myrdet i hundretusenvis i Polen, og jøder som ble sendt dit fra andre land som Belgia og Holland og Frankrike, og det ble ikke tatt hensyn til. Man fikk altså alle disse opplysningene, og kongen fikk det også. Kongen holdt mange taler til det norske folk under krigen, radiotaler. Aldri ett ord om de norske jødene, og det ganske påfallende. Han snakket om andre grupper, og kanskje særlig om krigsseilerne flere ganger, og hvor forferdelig det var, og sånt, og holde ut, og så videre. Om andre grupper som ble tatt. Du hadde jo lærere, du hadde studenter, og så videre, og det ble jo da nevnt i disse talene, men aldri de norske jødene, og så kom det et ord, eller en setning om jødene, i en tale som kongen holdt 1. januar 1943, en tale til det amerikanske folk denne gangen, og da nevner han jødene. Ikke de norske jødene spesielt, men jødene generelt, og den grusomme behandlingen. Og hvis man først skal forstå hvor grusom tyskerne så se hvordan de behandler jødene i verden, forteller kongen til amerikanerne. Men aldri ett ord til nordmenn i alle disse talene, og ikke et ord spesielt om de norske jødene. Da kan man jo undres. Og jeg tolker det dit hen at han snek inn dette her nærmest i denne nyttårstalen til amerikanerne om jødene generelt, for da snakker han ikke om de norske jødene. Han hadde fått forbud, slik jeg tolker det, om å snakke om de norske jødene, for utenriksministeren, Trygve Lies holdning var ingen spesialbehandling. Jødene skal ikke nevnes spesielt. De bare nordmenn som alle andre, selv om det spesielt de som drepes. Og så kommer vi da til 7. oktober, og kongen ønsker å sende kondolasjonstelegram til den israelske presidenten Herzog. Og så får han beskjed av, det var enda ikke Barth Eide, det var Anniken Huitfeldt fremdeles som var utenriksminister, og hun sier nei. Dette her ikke noe kongen skal ta seg av, dette regjeringens oppgave på grunn av situasjonen og sånt, og regjeringen det som skal kondolere. Men regjeringen kondolerte ikke, og kongen fikk ikke lov til å kondolere, og han ga tydelig uttrykk for det i en fjernsynsepisode, hvor du ser hvordan han var forpint av å ikke fått lov til å kondolere. Han husket, fortalte han, 22. juli, hvordan han øyeblikkelig fikk en kondolanse fra den israelske presidenten, og det rørte ham. Og nå var det altså skjedde dette i Israel, og det var 20-gangeren. Antall drepte og bortførte og alt sånt og grusomhetene, og han fikk ikke lov til å kondolere. Og det fortalte han direkte på fjernsynet, ga ham sorg. Og
dette er jo ganske sterke greier. Jeg tenker ofte, kunne han ikke allikevel ha gjort det? Hva skulle regjeringen ha gjort, liksom? Men nei, kongen er nå lovlydig, da. Og følger reglene, og det er ganske skarpe regler om hva kongen får lov til å gjøre på egen hånd i det norske samfunnet. Så sånn er det. Så du har også her en parallell av mange paralleller fra hvordan man opptrådte den gangen, hvordan man opptrer i dag ovenfra i det norske samfunnet. På en måte så er dette fortsatt med oss, da. Ja, det er med oss. Det har ikke gått noe sted, det er der fortsatt. Det ligger som en sånn rett latent under overflaten i samfunnet. Ja, og kommer av og til over overflaten når det gjelder utenriksdepartementet. Man har jo for eksempel anerkjent Palestina som en stat. Det om det sier jeg, men det er jo følger. Og en følge er jo, sett med mine øyne, da er ikke noe spesialist på utenrikspolitikk, men en følge må jo være at da er Palestina ansvarlig for det som skjer. For eksempel når en organisasjon i Palestina som Hamas har gått til angrep og startet en krig mot en nabostat, så er det staten Palestina som Norge har anerkjent som er ansvarlig. Man er ansvarlig for kriger som startes fra eget territorium, vil jeg anta, internasjonalt. Men sånn ser man det allikevel ikke. Og dette med ansvarliggjøring, at det var altså Palestina, eller Hamas, som startet krigen, det savner jeg, og jeg savner også en erkjennelse av at Hamas har som mål å drepe alle jøder i verden. Det står i partiprogrammet, bare slå opp, som gjelder fremdeles, som de ble valgt til i et demokratisk valg i 2006. Og på grunnlag av det så overtok de makten på Gaza i 2007. Står det, med Guds hjelp, Allahs hjelp, skal alle jøder i verden oppdages og drepes. Og det er den organisasjonen som Israel har med å gjøre. Så man må ha det i bakhånden når man tenker på den brutaliteten de går frem med, israelske hæren, som allikevel ikke er mer brutal enn at kvinner og barn skånes når du ser på antall drepte. Altså en tredjedel av det antallet man skulle tro blir drept, som er kvinner, blir faktisk drept. Langt færre, også blant barn, selv om svært mange barn som oppfattes som barn i Norge, da, hvor man ikke snakker om minors og mindreårige som man gjør i andre land, helt opp til 18 år. Mange av dem er jo stridende Hamas-medlemmer. Ja, det er snakk om 16-17-18-åringer med kniver og våpen og terrorplaner eller terrorangrep. Ja da. Mens vi bruker sånn, vi pakker det inn i sånne ord at Israel dreper barn. Ikke sant? Ja. Da ser man jo et helt annet bilde for seg enn at det er israelske soldater som forsvarer seg mot terrorangrep, som tilfeldigvis er rett under 18 år. Ja, jeg vet ikke om dette her er en statistikk som VG brakte, jeg tror 30. mars i år. Da var ca. 50 000 drept ifølge Hamas, som jo ikke skiller på stridende og ikke-stridende. Så man får hele tiden inntrykk av at det dreier seg om sivilister, alle de som er drept. Kan du fortelle til lytterne hva det er som står på arket? Skal vi se, der kommer arket, og dette her er da skilt i Hamas egne opplysninger på kjønn og alder. Og hvis man ser her, nå må jeg lese tallene selv, hvis man ser hva det dreier seg om, så er av de som blir drept, så er 28% kvinner og 72% menn. Det tyder jo på at kvinner blir beskyttet på en eller annen måte. Det gjør man ikke i en krig hvor man driver med folkemord. Når det gjelder såkalte barn, altså under 18 år, så er 31% barn, og 69% er voksne.
Altså også barn på en eller annen måte må være beskyttet. Og man kan se det helt spesielt når det gjelder årsklasser, at småbarn likt fordelt på jenter og gutter, men så i det øyeblikket de kommer over 12, så blir det flere og flere gutter i forhold til jenter, som det hepes. Fordi flere og flere gutter med i de væpnede styrkene til Hamas. Og dette her altså opplysninger som VG selv offentliggjorde, hvor man kunne gå inn interaktivt og finne ut alle disse tallene. Men ingen i VG gjør det. Nei. Og ingen andre heller, for å se hva realiteten. Og det selvfølgelig fryktelig hvert eneste barn, hver eneste kvinne og eneste mann også, som blir drept. Og til og med selv om de sånne medløpere som løper omkring med våpen og blitt ideologisert og sånt, og man må jo skjønne at dette forferdelige ting. Unge menn dør i krig, og kvinner og barn dør i krig, og denne krigen ikke på noen måte spesiell. Men det å gå inn og analysere, prøve å finne ut på grunnlag av Hamas egne tall, hvor stor andelen stridende, det kan du finne ut mer eller mindre av Hamas egne tall, for Hamas oppgir det jo ikke. Hvor stor andelen av kvinner i forhold til menn, barn i forhold til voksne og så videre, og se hva sier disse tallene, og de sier at her foregår det ikke noe folkemord på noen måte. Tvert imot, her beskyttes sivile i denne krigen i stor grad fra Hamas egne tall. Det så paradoksalt hele den situasjonen her, fordi mens vi snakker nå i dag, så kom det jo en sånn fersk rapport fra uavhengige granskere for FN. FN har liksom engasjert noen uavhengige granskere som nå har konkludert med at det folkemord. De har kommet fram til den konklusjonen, og så har vi samtidig sånne tall, og vi vet samtidig at Israel, som omtrent eneste nasjon i verden, som forsyner fienden med mat og medisiner og nødhjelp. Så hvordan får man det til å gå opp? Altså, det en nasjon som bidrar så mye de kan til sivilbefolkningen med mat og nødrasjoner og vaksiner og nødhjelp og vann og drivstoff og alt mulig rart. Hvordan får man det til å gå opp med at det et folkemord? For folkemord krever jo en veldig tydelig intensjon, og det en kjempehøy terskel for å si at noe folkemord. Mange situasjoner i verden som man har ment oppriktig folkemord, men som fortsatt ikke har nådd den terskelen for å si at dette et folkemord. Men allikevel så virker det så enkelt å bare ta frem den svarte stempel og sette det svarte store F-en over Israel og si folkemord. Og jeg kan ikke forstå det annerledes enn at dette med helt andre ting enn fakta og objektive, rasjonelle ting å gjøre. Ja, fakta bringes ikke frem, bortsett fra at man tar en del nok så løsrevne sitater fra israelske regjeringsmedlemmer, inklusive Netanyahu, rett etter 7. oktober. Som var rettet mot Hamas og ikke Palestina. Som var det, ja. For det første, og for det andre i en veldig opphisset situasjon. Hva har skjedd? 20-gangeren Utøya. Og det klart at de kanskje sa ting som virker spesielt brutalt. Og nå skal vi utslette alle i Hamas. Som ble tolket, så nå skal vi utslette alle på Gaza. Ja. Men det en villet tolkning, ikke sant? Det bare mulig hvis man vil tolke det den veien. Ja, det vil man. Så slike, når man holder seg til fakta og skal bevise intensjon, så trekker man frem særlig disse sitatene. Amalek, som han nevner blant annet. Ja, om det var bare noen dager etter 7. oktober, han har ikke nevnt Amalek siden, tror jeg. Kan du fortelle noe om det? Hva det for noe? Amalek? Ja, Amalek nevnt flere ganger i Bibelen, som blant annet var årsaken til at jødene, da de dro fra Egypt etter at farao hadde latt dem komme ut, at de tok en svær omvei for å måtte over Sivhavet, som det heter, og vi husker historien om havet som delte seg, i stedet for å gå over land.
Og det var fordi Amalek-folket satt der da, så de ville ikke komme i klinsj med dem, og siden så prøvde Amalek å gå til angrep på Israel, og det ble noen grusomme kriger, og derfor forbannes Amalek helt spesielt i den jødiske Bibelen. Og det trekkes da frem i sånne situasjoner. Og det jo en emosjonell situasjon når du snakker til det israelske folket og prøver å være samlende etter det verste terrorangrepet på jøder siden andre verdenskrig, etter holocaust, så det jo ikke rart at man drar frem sterke eksempler som en del av den kollektive historien og kulturen i å prøve å samle folket. Ja, så det skjedde umiddelbart etter 7. oktober, og det forstår jeg. Men det tolkes da i verste mening, og så har du disse rabiate Ben-Gvir og Smotrich som sitter der og sier både det ene og det andre. Men det altså ikke de som driver med krig, det den israelske armé som gjør. Og de har helt andre retningslinjer og driver med helt andre systematiske beskyttelse av sivilbefolkningen, i den grad det mulig i et område der sykehus og skoler brukes av Hamas væpnede styrker. Og det til og med norske leger inne i et sykehus som drives av Hamas helsevesen, og hvor gisler har vært inne som fanger på sykehuset, men de norske legene fra Norvak, de aner ingenting om dette. Som Mats Gilbert og hans turné mot Israel. Ja da. Og han var jo umiddelbart ute etter den 7. oktober i Sydafrika, oppholdt han seg der og holdt tale hvor han hyldet Hamas angrep og spottet israelerne som feige, som bare lot seg skyte ned, sånn som de gjorde under krigen og bare ble ført i gasskammen. Ja, det har vært mye bedre, mye lettere å forholde seg til, ikke sant? Ja. Men så har man nå, det jo et nytt element i jødisk historie i seg selv, jo at nå har vi plutselig staten Israel og IDF og kan kjempe tilbake, og det ikke verden vant til. Så dette veldig overraskende og uventet, uvant for verden, at disse jødene har våpen nå. Dette liker vi ikke. Dette ikke sånn vi vant til. Nei, jødene i det hele tatt, det var stor overraskelse over at jøder kunne være bønder. Ja, kan de det? Det må vi skrive bok om. Det blir jo bok om det. Så en jøde som var bonde i Norge, hadde jordbruk. Ja, det var det også. Opptil flere, og i Israel så brakte de jo jordbruk frem på et helt annet nivå i den type klima. Ja, jeg vet. Og kibbutzene ble jo på en måte helliggjort, og nordmenn var stort begeistret over disse samfunnene. Kommunisme, som ble på lokalt hold gjort til det idealsamfunnet, som Marx og Lenin og sånt nok kanskje en gang trodde på, Gud må vite, men nå var det der. Og de eksisterer i dag på et litt annet nivå, og tingene har forandret seg. Men det ble gjort med stor beundring, se, jøder som bønder. Ja. Kanskje jeg begynner å tenke at Norge har en veldig sånn barnslig forhold til omverdenen, samme som et barn gjør, liksom denne splittingen i svart og hvitt, at den ene dagen så det 'jeg elsker deg', den andre dagen 'jeg hater deg', sånn som 2- og 3-åringer gjør, ikke sant, hvis de ikke får viljen sin, eller hvis de plutselig får viljen sin, elsk-hat-forhold, og sånn holder Norge på også i forhold til Israel. Den der unyanserte, barnslige holdningen med elsk-hat-forhold går fra 100% elsk den ene dagen, fordi det et sosialistisk prosjekt, det liker vi, til å se at nei, det plutselig ikke det allikevel, det 100% motsatt. Det et veldig sånn infantilt forhold til omverdenen. Ja, og barn jo sånn, men voksne burde ha en annen holdning og mer nyansert, ja. Kontekst. Ja, og kanskje litt mer faktabasert enn det man har her i Norge, hvor man
ikke bare feiltolker, men feiloppfatter til og med Bibelen, en av verdens mest kjente bøker og gjennomarbeidede bøker, hvor man kommer med påstander, og ikke minst da omkring hva som faktisk har skjedd. Palestina, har det vært et land? Har aldri vært et land. Hvem har bodd der? Hvem har behersket dem? Hvis man ser på historien, så er det en lang rekke med stormakter, fra romerne og til engelskmennene, med 400 år med det osmanske riket i mellomtiden, blant annet, og alltid som en koloni, som et sted som ligger akkurat der hvor veiene krysser seg fra nord til sør og øst til vest, og som blir utnyttet av kolonimakten helt til 1948. Syns du at Norge nå i dag, etter hvert som flere og flere jøder flagger ut, kan vise til Leif Knudsen, som vi begge kjenner, som jo har forskerbakgrunn, og han fant jo ut jeg lurer på om det var i fjor, i undersøkelsen da, at ca. 50% av norske jøder diskuterer seg imellom å flytte ut av Norge, og nå kom den seneste undersøkelsen, nå kom jo bare for noen dager siden, der viser det seg at tallet er opp i 67%, tror jeg, som diskuterer seg imellom å flytte ut av Norge. Hva tenker du om de tallene i seg selv, og tror du at det vil være noe jødisk liv her i Norge fremover, eller blir synagogen til et museum etter hvert? Ja, jeg er veldig pessimistisk. Min kone og jeg, vi forlater jo landet. Ja. Følelsene våre her er krenket, kan jeg si. Krenkes daglig. Men vi er i en spesielt heldig posisjon da. Min kone er sveitser, vi kan Sveits, vi kan språket, kulturen, vi har venner og slektinger, og vi har leilighet der, og enkelt for oss å dra. Og vi har barn, ingen barn i Norge, et barn, en datter og barnebarn i Israel, en sønn og barnebarn i England, og Sveits er egentlig mer sentralt i forhold til begge disse stedene enn Norge, og de kommer gjerne og besøker oss i Sveits som de har kommet til Norge. Så for oss er dette enkelt og greit, for de fleste er det ikke så enkelt. Mange av norske jødene har jo barn her som går på skole, de har forretninger her, de jobber, både min kone og jeg er pensjonister, vi forlater ingen jobb, og vi kan leve godt i Sveits. For de fleste norske jøder så er det ikke så enkelt. Så det jeg tror kommer til å skje, er etter hvert at den unge generasjon, de drar ut for å lære, for å studere, så mange nordmenn gjør, og så mange norske jøder. Og der treffer de andre unge jøder, og mange av dem kommer til å beslutte at de bosetter seg i andre land. I Israel, mange av dem, men også andre steder, sånn som vi i Sveits. Og etter hvert så vil det tappe det bittelille norske jødiske samfunnet for krefter, for jøder, for medlemmer. Så som du nevnte, ja, synagogen blir etter hvert, om ikke et museum, så et sted hvor kanskje de gamle gjenværende er, og sånt, ikke i min levetid, men slik det har gått tidligere også. Man tenker på at Norges historie med jødene er ikke god. Helt til 1851 så var det fullstendig forbud for jøder å sette sine føtter på norsk jord. Og så vokste det ganske forsiktig med antall jøder, og det ble opp til 2000 da tyskerne besatte Norge, og så var det jo slutt, alle. Jeg tror det var 5 jøder igjen i Norge som var skjult et eller annet sted. Og ca. 40% av disse 2000 ble myrdet under krigen. Og de 60% andre, de hadde altså flyktet til andre land. Av disse 60% så kom slett ikke alle tilbake til Norge. Så den bittelille norske minoriteten i 1940 var blitt til en enda mye mindre minoritet i 1945. Fra 2000 til kanskje 600-700 den gangen. I mellomtiden så har den vokst langsomt og er vel i dag et sted mellom 1500 og 2000 igjen.
og nå snur det. Sånn som en svensk avis skrev etter at Donau var gått med last jøder, som det heter, mot Auschwitz, at den jødiske historien i Norge ble kort, 90 år, skrev den svenske avisen i 1942. Nå kan vi si 80 år denne gangen. Og så blir det ikke som den gangen sendt til utryddelsesleir eller noe sånt noe, men på grunn av stemningen i Norge, så tror jeg ikke det vil være igjen noe levedyktig norsk samfunn om en generasjon eller to. Det rart å se deg selv som et element i historien i forhold til sett i sammenheng med boken du har skrevet. Altså nå er historien kommet til deg selv, at du blir en i rekken av mange som da må flytte videre, sånn som din bestefar gjorde, å komme fra Manchester og så videre, og komme til Norge, og så at man flytter videre, og nå er det du selv og din kone som flytter ut fra Norge til et annet land, fordi stemningen er for ille til å bo der. Ser du deg selv i dette perspektivet av jøder som hele tiden har måttet flytte fra land til land? Jeg gjør det. Men på en måte så gjør det meg ikke trist, men ja, sånn er det, sånn har det alltid vært i 2000 år, og nå er jeg en del av dette her. Og jeg er født som en del av dette, jeg er født som norsk flyktning i Stockholm under krigen, og jeg har alltid pleid å si at mitt liv begynte da det var som aller verst for jødene i verden. Og siden da har det bare gått oppover i mitt liv. Og sånn har jeg alltid følt det. Men en gang er det slutt på oppturen, og så går det nedover igjen. Som du nevnte, det går i bølger. Den jødiske historien, den jødiske fortellingen, den er sånn at det er... Ja, og jeg er glad og lykkelig over å kunne komme til et land som Sveits i stedet for Norge, hvor det også er antisemitisme selvfølgelig, og sånt, men hvor det stort sett ikke er sånn, og i alle fall ikke ovenfra. Regjeringen stiller seg imot alle forsøk på dette. Parlamentet gjør det. Du hører ikke noe anti-israelsk fra kirkeledere i Sveits, tvert imot. Og sånn er det en stor forskjell, og så kan du lese aviser, se på sveitsisk fjernsyn. Det er en annen verden, en annen forklaring. De forteller også om grusomheter som foregår i krigen, og folk som sulter, og sånt, men de har perspektiv om at kriger er jo grusomme, og det var ikke Israel som startet denne krigen. Og så trekker man også frem der hvor Wolasmal i NRK forteller om hvor forferdelig Israel er i Syria for tiden, og ikke gjør noe positivt eller noe sånt, noe tvert imot. Så forteller man i sveitsisk fjernsyn om at du hadde ikke hatt disse nye forholdene med Assad ut av landet og sånt, hvis det ikke hadde vært for Israel. Og Israel, Wolasmal nevnte i forbifarten her forleden dag om grusomhetene mot minoriteter i Syria. Han nevnte ikke at israelerne hadde gått inn og stanset det med militære myndigheter, med militære styrker, og han nevnte heller ikke at syrerne helt siden 1948 har hatt krig med Israel. Det har aldri blitt noe fred der. Og sånne ting nevnes da og fortelles for å få med hele historien i sveitsiske aviser, i sveitsisk radio og TV, som vi følger godt med på. Så jeg har avsluttet mitt abonnement i Aftenposten og opprettet abonnement i Neue Zürcher Zeitung. Det vil jeg anbefale alle som kan tysk. En fantastisk avis, og som er Sveits svar på Aftenposten, eller vice versa. Men Harry Rødne, tusen takk for at du kom hit, og så ønsker jeg
deg, din kone og familie alt det beste i Sveits, og at det blir bedre der. Og det er både veldig fint at dere reiser dit, og veldig trist samtidig, på en måte. Det er jo begge deler. Det er trist at Norge er blitt et sånt samfunn, men samtidig fint at dere har muligheten til å dra dit og ha det fint der. Så det er begge deler på samme tid, som så mye i denne historien her. Tusen takk for at du kom og snakket med meg og pratet om disse tingene. Ja, og tusen takk for at jeg fikk være her. Og jeg kommer tilbake, for vi har jo så mange venner i Norge, og vi elsker landet. Vi gjør det, og kommer til å være her mye, til tross for at ting kommer ovenfra. Men nedenfra så gleder vi oss til å komme tilbake og treffe venner, og kanskje deg også. Ja, absolutt, gjerne det. Og jeg tror også, sånn som du sier, jeg tror folket egentlig er mye mer på linje med vår forståelse av det, versus hva som skjer i regjering og toppene i samfunnet. Jeg tror det er to helt forskjellige ting. I hvert fall er det mitt inntrykk også. Så det gir jo håp, og kanskje om 4 år når vi får et regjeringsskifte etter et nytt valg, kanskje, forhåpentligvis, så snur ting. Ellers så blir det neste år i Jerusalem. Tusen takk for i dag. Og takk skal du ha.